har begynt. Ja. Hei, alle sammen. Og så må du snakke litt inn i mikken nå. Så Nei, kan... bare, wey. Ja, men det er lov. Skal vi lage sånn ASMR? Har du begynt? Ja. Så var vi i gang. Det gjenger bra, det dere sier. Nei, det sier vi ikke. Det er... Hvem som sier det? Jeg vet ikke, svensk. Nei, det er svensk. ikke det. Det er ikke... Fy faen. Jeg trodde at... For du er fra Stavanger. Sandnes. Det er stor forskjell. Ja, det er 10 minutter med bil. Ja. Ikke sant? Jeg kjenner han fra både Sandnes og Stavanger. Men, Hvem kjenner du fra Sandnes da? Ulrik Lund heter han. Å, kjenner du Ulrik? Men jeg kjenner også... Kjenner du Ulrik? No way! Du kødder med meg. Han er min beste kompiser, liksom. Ja, stemmer det. Eller fordi at vi kjenner foreldrene Ranita og... Ja. Eller med sånne venner fra familien. Funny fact, mora, altså Ranita, hun kom jo med veldig langt til farmen. Ja, hun søkte samme år som meg. Var det samme år? Samme år som meg. Stemmer det. Jeg hørte egentlig mye om at det var en kompis av Ulrik som var med. Ikke sant? Lettis. Nei, ok, så du kjenner han, altså. Det er jo litt funny. Jeg kjenner han jo ikke nå lenger. Det var mer sånn... Nei, men... Altså, familievenner med oss. Men møter han, så sier du hei, liksom. Ja. Kan du ASMR, hva er det du kalte det? Ja. Har du aldri hørt om ASMR? Jo, men jeg må ta på den litt sånn. Du gjør det sånn. Og så gjør du det sånn her. Sånn her elsker jeg å se på YouTube. Du er ikke på TikTok, sier du? Nei, men jeg har vært mye på YouTube før i tiden da. Ja, ikke sant? Jeg vet ikke om det er TikTok, det er ASMR på TikTok også. Det er jo faen meg, jeg har hørt om det første gang, liksom. Åja. Altså, snakk, det er helt fett. Ja. Det var fans mitt da. Jeg synes det, ja. Jeg har tatt steppet opp i gamet her nå. Kjøpt meg hette til den her da. Så liksom skal bli bedre lyd, tror jeg. Og du skal kjøpe? Eller? Nei, det her er hette. Ok, jeg kan jo ingenting om sånn her. Nei, men mellom meg og deg og alle som hører på, jeg kan heller ikke så mye. Nei, det ser ut som du kan mye. Det var jo heftig setup her. Jeg tror det er jo bare å gjøre litt, sånn som jeg har på iPhone jeg filmer, jeg har ikke et ordentlig kamera. Nei, men du hadde kamera der, så jeg. Der borte? Ja, jeg har kamera, det har jeg. Men det som er med Sony sitt kamera, at du kan bare filme i 30 minutter, så skrur det av automatisk. Og det er jo litt... Så man trykker rec på nytt. Og det var jo litt fucked, så jeg gjorde den blemma første episode. Ja. Da filmet jeg liksom den ene... Altså iPhone min er ganske ny iPhone, så det er ganske bra, det som filmer deg. Det er ganske bra... Så jeg har den beste iPhone? Ja, du får det beste bildet. Du er du som er gjesten, så det er du som skal snakke mest her, egentlig. Jeg skulle få deg til å snakke mest, ikke sant? Ja. Jeg hadde den og kamera, og det var jo ganske sånn lik kvalitet på det, dritbra, liksom. Man skal ikke undervurdere det der kameraet til iPhone. Nei, det er ganske selv om jeg føler det blir dårligere og dårligere med en kommer en ny telefon. Det er sånn litt shady. Syns du det blir dårlig? Jeg gjør ikke Apple sånn at de på en måte programmerer kameraene til å bli dårligere på de eldre telefonene når det kommer noe nytt. Jeg har hørt at de liksom... Ja, jeg har også hørt teorier om at den legger en bugs og sånn. Ja, sånn at, for jeg føler i hvert fall kameraet mitt er ikke like bra nå som den dagen jeg kjøpte det. Oi. Jeg føler sånn at det skal jo ikke bli dårligere. Det er sykt. Så du er sånn som ikke oppdaterer telefonen din for at du tror det blir dårligere? Nei, jeg oppdaterer telefonen min. Okay. Men jeg har skjønt at jeg kanskje bare jeg må kjøpe et kamera for det at jeg gjør ikke at det blir dårligere. Nei, ok. Men... For jeg tenkte sånn her, jeg har hørt samme teori før. Ja, det vet du ikke om det kan jo være nei, jeg tror på alt du har. Ok. Hvis man skal ta superkynisk, så har det gitt mening på en måte. Ja. For det er sånn, de vil jo at folk skal kjøpe en ny telefon. Så hvis den blir litt dårligere eller mer slitt, så, men samtidig så blir jo ting slitt. Altså, ja, men blir kvaliteten dårligere? Altså, alt krever mer, det krever mer kapasitet, data, ikke sant? Ja. Så når du får bedre kvalitet på video på YouTube, på telefon, så krever det at telefonen kan ta det. Og når det blir bedre og bedre det du ser på internett, bilder blir med høyere kvalitet og sånt, tror jeg, så blir det litt dårligere. Ja, altså sånn, bedre videokvalitet. Men altså, nå snakker jeg som at jeg vet. Eksperten. Ja. Nei, men jeg har kamera også, ja. Jeg har det. Men så jeg kan ikke bruke det, for det filmer bare i 30 minutter. Så pointet at vi satt plutselig uten bare, ok, shit, vi har de første 30 minuttene, og så har vi bare ett kamera resten av den timen vi snakket. Eller 1,5 time, eller hva vi snakket. Ja. Så jeg mistet jo... så jeg publiserte jo alle den episoden. Nei, for du må ha video. Ja, jeg vil ha video. Ja, for da kan jo... Altså, jeg vet ikke om det er, men jeg bruker å se podcaster på YouTube. Ja, jeg har gjort det. Ja, men jeg gjør det også uten, så det er ikke sånn at du trenger å slette hele episoden. Nei, men så lager jeg jo litt TikTok og Reels også, for å prøve å... Så hvis du sier noe kult, så kommer det med. Hvis du er på TikTok og sånn, så har jeg ikke fått med. Jeg må faktisk begynne å være på det. Så du er ikke på TikTok? Nei, jeg liksom jeg har jo oppriktig prøvd å bli avhengig, fordi bare alle snakker om at TikTok er så avhengighetsskapende. Jeg er inne sånn
og så prøver jeg liksom å gå inn en gang i ny og ne, men jeg liksom glemmer at den appen eksisterer, sant? Okay. Så jeg liksom, det var en uke jeg prøvde å liksom lage en vlogg hver dag, og liksom sånn, og så glemte jeg appen en uke etterpå, og så er jeg inne og legger ut en reel jeg har lagt ut på Insta, sånn av og til. Eller sånn. Det er jo litt kult. Men nei, men jeg føler at jeg får ikke med meg liksom det som liksom gjelder nå, skjønner du? Og det er liksom det jeg burde gjøre, henge litt med i svingene. Så det er litt sånn, en appen har sliter litt med oss. Ok, ja, men det er interessant, for det er liksom sånn, det er jo mye drit der også, liksom. Det er mye lavkvalitet, piss. Men det er mye artig, og jævlig bra. Mye gøy, jeg føler jeg går glipp av mye gøy. Ja. Men mye trender og sånn, jeg får ikke mye dritt sånt. Men du lager ganske unikt innhold da. Så det er jo ikke så mange i Norge som gjør det samme, eller kanskje er det, kanskje bare jeg som har fått det med meg, men... Nei, jeg driver bare løp sånn, og da er det sånn, det er ikke så mange i Norge som driver på med det, så da blir det jo... Men ja, det blir veldig nisjet, det er sånn, det er hun som springer, på en måte, skjønner du hva jeg mener? Du får liksom den labelen da. Ja, jo, jeg er liksom springeren. Ja. Er du rask? Selvfølgelig er du rask, men for du har vunnet en titler, sånn, har du ikke det? Jo, eller sånn Jeg måtte gå på Wikipedia. Der står det jo veldig sånn. Ja, men jeg er liksom ikke raskest i Norge, holdt jeg på å si. Det er alltid jeg, det er Helene som alltid slår meg og har slått meg i alle år, for vi er like gamle. Okay. Men jeg kom nummer 2 nå, siste NM, innendørs for et par uker siden, så da er jeg på 60 meter. Fett. Så det er sånn nest raskest. Ja, kult da. Men det varierer litt sånn fra ikke første, men fra andre til typ 4, men pleier å være sånn andre 3 på 100 meter. For selvfølgelig, du satser jo, og det er et strikt program og hele pakka, regner jeg med. Ja, det er mye trening i hvert fall. Det er liksom det går i hverdagen for meg nå, egentlig. Hvordan ser en typisk dag ut for deg da? Jeg står opp, og så... Ja, det første... Altså, det var enda godt at du gjør. Tenker hvor mye detalj skal jeg gå? Og så går jeg på do, og så pusser tennene. Neida, jeg starter på trening kanskje rundt sånn 10-11. Trener med en gruppe som trener på dagtid. Men jeg trener med noen mangekjempere, så jeg er den eneste sprinteren der. Mangekjempere? Det er folk... Tikamp? 10-kamp og 7-kamp for jenter da. Ja, ok. Ja. Så, okay. Men de er veldig gode da, så jeg er veldig sånn heldig med de jeg får trene med. Og så er det litt sånn forskjellig sånn så nå er det jo, sorry jeg er litt langt ifra her. Det går fint. Nå er jeg i en sånn treningsperiode igjen, så da varer jo fort en trening kanskje 5-6 timer, fordi at vi har på en måte 2 økter i en økt, og så er det en liten halvtime lunsj imellom der, og så tar sprint ganske lang tid å trene, for vi har gode pauser og sånt, det er ikke sånn fort ferdig, det er veldig sånn mye teknikk, mye greier på en økt, og så har vi liksom pause, og så er det en god styrke etterpå, så det tar liksom hele dagen. Ja. Og så, da er jeg kanskje litt sliten, og så jobber jeg som trener på, gjerne etter jeg har vært trener, for noen barn som er liksom barnegrupper til den klubben jeg er i. Ok. Og så drar jeg hjem og spiser. Så klubb her i Oslo da, eller er det? Min klubb? Ja, det er IK Skjalve heter den. Det er Norges største friidrettsklubb. Ja, ok. Ja. Og før var du i Sola? Nei, Sandnes. Sandnes IL. Men er ikke Sandnes og Sola i Sandnes? Nei, Sola er ikke på Sandnes. Hvorfor jeg snakker i byen? Jeg har ikke vært der engang. Så hvorfor jeg bare prøver å spytte facts og satse på at det Ja, det var nesten. Bomma, men ok, men det er interessant at du trener altså, det er 6 timer. Ja, men det er jo ikke intens trening, men det er liksom en sosial greie, altså, det er min arbeidsdag da, selv om det ikke er et arbeid, eller det men du blir på en måte det da. Og så, jeg jobber jo litt sånn på siden, men det er liksom det som er hovedfokuset, fordi jeg føler liksom sånn, hvis jeg først skal liksom gå litt hardt ut og satse, så vil jeg liksom at jeg ikke gjør det halvveis, så da får jeg liksom legge an til siden, og så den dagen jeg gir meg, så liksom fokuserer jeg på det andre, liksom. Jeg klarer ikke å gjøre alt halvveis der, gå inn på ett sted. Ja, men så kult. Bra tankegang da. Altså, jeg backer det i hvert fall. Sånn, jeg trenger litt backing der, fordi jeg føler liksom, det er litt vanskelig å rettferdiggjøre. Jeg føler liksom, jeg må leve litt som en verdensmester for å bli en verdensmester, fordi at jeg kan liksom ikke jobbe, jeg er utdannet politi også, så jeg liksom, faen. Fast jeg. Ok, er du det? Ja, så jeg har liksom ikke lyst til å gå i 100% jobb, eller de jobber mye turnus og sånn. Fordi da kan jeg ikke holde på med friidrett på siden, for da blir jeg ikke god i friidrett, så og det er den tankegangen at altså, hvis jeg skal bli grævlig god, så må jeg leve som om at jeg er en av de beste som faktisk bare gjør dette, skjønner du hva jeg mener? 100%.
Hva var jeg egentlig skulle inn på nå? Så føler jeg liksom sånn, de på jobb, altså sånn, jeg på en måte ikke god nok nå, fordi at jeg hevder meg i Norge, men ikke sånn sykt internasjonalt, fordi at sprint kanskje, det typ den eneste vanskeligste øvelsen i friidrett, å hevde seg sånn, de jo gravlig raske borte i Amerika der og sånn. Ja, de er helt syke, så jeg på en måte føler ikke kan forsvare helt at jeg lever den livsstilen jeg gjør, fordi at jeg ikke på en måte, det ikke så mye penger der, og det på en måte ikke en jobb, sånn sett. Men du åpenbart glad i det? Ja, jeg elsker jo, så jeg gjør det jo for det, jeg gjør bare det jeg vil, men jeg får jo litt spørsmål på jobben, ja, men hva gjør du egentlig siden du jobber så lite? For jeg jobber jo litt sånn, altså jeg sånn ringevikar, så jeg tar et par vakter her og der. Ja, ikke sant, men herregud, det jo bare, altså du må jo gjøre det du har lyst til, tenker jeg. Sånn, det jo helt... jeg får det til å gå rundt uansett, så og så kan jeg ta og tjene penger og gjøre de fornuftige tingene når jeg ferdig. Kult da, ja, men de fleste sånn her, har du ikke tatt utdannelse, så plutselig det problemet. Hvis du har tatt utdannelse, har du ikke fått en ordentlig jobb enda, har du ikke begynt å klatre, har du ikke begynt å... Altså, sånn. Folk forskjellige. Folk mener så mye hele veien. Ja. Men det også helt greit. Det ingen problem det, at folk, altså, herregud, folk har forskjellige takes på ting. Det jeg mener, det må være rom for at folk har forskjellige perspektiver. Sånn, hvis du skjønner hva jeg mener, sånn, hvis du gjør det for at du har lyst til å gjøre det, så gjør du det. Så uavhengig at det ikke står i stil med hvordan andre ville gjort det. Det liksom you på en måte. Jeg føler i hvert fall jeg har et grævlig mye gøyere liv enn mange nå, som bare jobber og synes livet kjipt og sånt, så gjør jeg bare det jeg vil, så det faen så kult da. Ja, jeg liker det. ja, men nice, herregud. Men når du snakker om, jeg er litt interessert sånn 6 timer liksom, på, som du sier, gå på jobb, altså så var det at dere når klokka starter dere vanligvis på økt? 10 eller 11. Som regel 11. Men litt sånn litt sånn, så gikk også over litt lenge som trener. ja, men det søvn jo halvparten av jobben, ikke det? Men så, og da det selvfølgelig, som du sier, mye pauser mellom hvert sett, for det jo liksom, dere skal jo hente dere inn mellom hver sprint, for det jo super all in, ikke det? Ja, og så det liksom, det mye forskjellige segmenter liksom, på en økt, så liksom oppvarming, den tar jo for en time, og så liksom, og så jeg jo i en gruppe der de der guttene, de snakker jo, altså de jo så treige på alt, så det jo de som slår ned tempoet, liksom sånn, de kommer litt sent i gang med ting da. Okay. Men, så jeg kunne ha gjort det egentlig grævlig halve tiden, tror jeg. Men, nei, så det liksom, men for å sprinte, sånn, så må du være veldig, veldig varm, for det veldig sånn lett å skade seg og få strekk og sånn, og så liksom, når man trener sprint, så det jo både teknikk man må trene på, man må trene på aks, på startblokk, liksom frekvens. Altså, det mye sånn teknikktrening, og så i tillegg så skal du sprinte mye, så det liksom flere løp, og så det kanskje 3-4 serier med løp, og så det pause mellom hvert løp, og så det tar litt tid da. Ja, klart. Hva ratio mellom styrketrening og sprint, spesifikk sprint? Hva ratio? Altså, liksom, hvor mye prosent har du styrketrening kontra, la oss si, har du 40% styrketrening og 60% sprint? Så men jeg har, etter hver sprintøkt, så har jeg en god styrkeøkt med liksom tunge vekter og sånn. Og så jeg har liksom annen hver dag da. Så, eller sprint og styrke samme dag, og så det liksom 2 dager i uka, eller 3, eller sånn annen hver dag lettere da. Den ikke like lang. Det liksom de lengste som sånn 6 timer, og så de andre dagene har jeg intervalltrening og typ medisinball og sirkeltrening og litt sånn lettere styrke. Ja. Og det jo egentlig for å få liksom, jeg regner med at i sprint så det kvalitet i hver økt og hver sprint som har noe å si kontra hvor mange sprints du tar, altså, du vil ha kvalitet over kvantitet. Ja, gjerne, altså jeg vil heller, men samtidig på høsten for eksempel, så det kanskje litt kvantitet fremfor kvalitet. Da det mer pauser, mye flere løp. Nei, mindre pauser, flere løp. Og fordi da skal vi bare få inn mengde, få inn meterne litt mer, mens når det nærmer seg sesong, så det veldig sånn, da skal vi heller ha god nok pause, altså færre løp, men veldig, veldig fort, eller veldig tungt, eller ikke veldig tungt, men sånn, da det kanskje 1 rep på styrken, men tyngre, og liksom. Ok. Jobber dere mye sånn plyometrisk, liksom? Plyometrisk, nå sier du mye vanskelig. Ok. Nå føler vi noe. Så typ for eksempel at du hold igjen med strikk, for eksempel. Sånn motstand. Typ sånn sprinte med at noen holder strikk. Du har strikk. Det gjør jo mye av, men det jo sånn spesifikk styrke, typ. Ok. Så det bra. Vi trener mye med strikk sånn i startblokk eller i aksen for å liksom trene på å få de riktige posisjonene ut av blokken, at kne har riktig vinkel, og at man liksom får brukt øve på å bruke kreftene veldig spesifikt. For jeg hadde sånn revolusjonerende greie når jeg var 15-16 år.
så hadde jeg aldri sprunget på en friidrettstrack før i hele mitt liv. Jeg hadde bare spilt basket, ikke sant? Og så var det sånn, vi skulle kjøre en økt i uka. Det var bare en spiller som heter Arne Ingebrigtsen. Kjære til Arne, han en jævla kul kar. Fra Bergen, flyttet til Tromsø for å studere og spille for klubben vår da. Så han var typen en importspiller, kan man si. Han tjente litt penger på det, tror jeg. Og så var han veldig ivrig på å trene da. Så han bare sånn, du skulle samle et gjeng og stikke bort på Valhall, sånn det heter, altså friidrettsbanen, og trene sprint. Først, altså, for å liksom, eksplosivitet bli raskere. Og jeg bare, ja faen, hvorfor ikke liksom? Jeg var helt OK rask. Jeg var ikke raskeste, men jeg var ikke treg heller. Liksom. Jeg var helt midt på. Litt over midt, liksom. Og så begynner vi å trene det her, og jeg responderer noe så sinnssykt på det. Så jeg gjør det her en gang i uka i en hel sommer. Så du ble plutselig dritrask på veldig kort tid? Plutselig så var jeg en av de raskeste på laget. Ja. Og det er veldig viktig å trene sprint for å bli rask. Sinnssykt. Og bare første steg, bare plutselig så fikk jeg det som et helt nytt dimensjon til basketspillet mitt da. Og det jeg helt overbevist om var fordi at vi brukte strikk, som at vi sprang masse sånn, bare korte sprints på typ 5-10 meter maks liksom, der vi bare holdt igjen med strikk som faen, og bare jobba med høye knæløft. Ja, men da jobber du veldig spesifikt med akkurat de der, det er jo styrke på akkurat de sprintmusklene. Yes. Og jeg tror at hvis man skal løpe fort, sånn, jeg tror hvis du setter noen på en friidrettsbane og skal liksom få dem til å løpe alt de kan på en 150 meter da. Jeg tror ikke de klarer å gjøre det, fordi at man må gjøre musklene vant med den type trening før du klarer å gjøre ditt maks. Så det er liksom sånn, ja, jeg døer for eksempel hver fredag, for da har jeg sånn langsprintøkt, det er det verste økta i uka. Og da er det sånn, hvis jeg har med noen venner da, som ikke er vant med å sprinte, som aldri har sprintet på en bane før, så klarer jo ikke de å løpe. De klarer jo ikke å løpe sin maks på en måte. Selv om det er deres maks der og da, så har de på en måte ikke brukt musklene nok på den måten til at de klarer liksom å gjøre det, og da blir ikke de i nærheten av like slitne som jeg på en måte. Selv om de gjør det de tror de gir like mye, men musklene er på en måte, du må bli vant med de musklene for å klare å sprinte. Det gir mening. Det gjør det mening. Ja, for meg jeg kan ikke få mye mening til at jeg skal klare det. Men det her, jeg synes det her er veldig interessant, og jeg er helt ærlig, de som synes det er interessant, de hører på, de som ikke synes det, de går videre til et annet chapter, liksom. Så det er null stress. Men jeg synes oppriktig, det der er, jeg bare ser for meg at liksom, det med friidrett, det er så... Du lærer så mye, så du trener kroppen din på en sånn måte som er veldig overførbart til alle andre sporter. Fotball, basket i mitt tilfelle, tennis. Det er liksom sporten av alle sporter, fordi alle sporter kan ta en liksom, noe i friidrett. Ikke sant? Så som hvis vi skal bli raskere, jobbe med første steg, da gjør vi jo øvelser, så han hadde jo gått på YouTube og sett på sprintøvelser, hvordan sprintere trente, for at hvem er det som springer raskest her i verden og har et jævlig bra første steg? Ja, det er liksom, de som er kjent for det er jo liksom sprintere, amerikanske fotballspillere er også helt sterkt. Og så, altså, at det er eksplosivt som faen i en kort periode liksom. Det er selvfølgelig masse idretter som er det, men du skjønner hva jeg mener. Sprint er jo liksom en av de så lenge jeg går fri, så er det alltid noen som kommer fra andre sporter og skal liksom bare bli raskere, eller så skal de få bedre spenst, eller så bare ender de opp med å slutte på sin egen idrett og begynne på friidrett i stedet. Skjedde ikke med deg da? Nei, men jeg husker på det meste så hadde jeg 2 ganger i uka. Jeg synes det var så fett artig. Ja, du skal bytte? Nei. Men det som var artig var jo at jeg gikk fra første økta på våren. Jeg tror jeg husker det her var faen meg en 17. mai. Vi trente på 17. mai. Skulle være fette kul og bare kjente at vi grinda, bare jobba når alle andre ikke jobba, så jobba vi liksom. Men det var artig, jeg var 15 år og bare let's go liksom. Og vi kjørte en time der og trente sprint. Men det som så kult med det var jo at jeg fikk en sånn jeg fikk se progresjonen min da, veldig tydelig at jeg var liksom, jeg var 1 meter bak, 2 meter bak han raskeste først vi tok opp på slutten, og tok jo alltid sånn 4-5 sprints med klapp liksom, og så ned i posisjon og bare skyte fra med en gang. Og jeg tror at det gjorde at man fikk et bra første steg. Poenget at når du da har gjort det mange ganger, så blir du bare, kroppen blir vant til å springe så fort, og hva du skal gjøre for, du blir raskere av det. Så se fra våren til høsten hvor mye raskere det har blitt. Det bare ga en sånn sinnssyk boost. Kult. Og jeg trente ikke, jeg hadde ikke mål, og jeg skal bli raskere, men jeg kunne tenke på det annet enn jeg var på treningen. Liksom. Og jeg synes det var artig å gjøre det. For jeg skjønte bare at det her strikkene, fy faen, nå blir jeg bare trust the process, jeg blir bedre av det. Det var så kult. Så nei, jeg ble helt sånn her. Derfor synes jeg sprinting er kult, liksom. Og jeg må jo si at en av verdens kuleste utøvere ever er jo Usain Bolt, liksom.
Han er kul. Ja, ikke sant? Hvem var dine forbilder egentlig? Har du hatt noen forbilder? Sånn i idrett, altså sånn, jeg er jo faktisk, nei, jeg tror ikke jeg har jeg er veldig lite egentlig sportsinteressert. Sånn, jo, jeg ser ikke på friidrett, liksom. Jeg er veldig ja. Jeg bare driver med det ikke. Nei, men sånn, jeg er liksom ikke så interessert i å se på idrett, og jeg vet ikke... Jeg vet liksom ikke egentlig hvem som er raskest i verden, men det er sånn, jeg henger egentlig ikke med, og følger liksom ikke med på VM, med mindre det er noen jeg kjenner, liksom. Jeg er veldig sånn... Ser du liksom ikke på Karsten Warholm når han... Jo, kanskje Karsten, men liksom, de kjenner, eller sånn, de er litt sånn annerledes med. Ja. Men sånn, jeg er egentlig veldig uinteressert i å sitte og se på, altså... Ja. Kanskje jeg ser på finalen i VM eller OL på 100 meter hvis jeg ser tilfeldigvis på TV, men det er ikke sånn at jeg setter på jeg burde følge med, men jeg bare er liksom så uinteressert. Jeg er bare interessert i å drive på med det selv og gjøre min egen greie. Sånn. Jeg vet veldig lite om liksom, motstanderne. Altså, sånn, jeg kan løpe mot grævlig proe folk, men så bare har jeg ingen peiling, og det er egentlig dritflaut. Fordi, ja. Men det er ikke bevisst, det er bare sånn... Nei, bare interessen min ligger liksom ikke i... Nei. Men når du ikke er på friidrettsbanen, hva er det tida går til da? Hva bruker du tida di på? Hva ser du på? Hva er liksom din? Skjønner du hva jeg mener? Hvis du ikke, altså, det var litt rart. Ja, jeg tenkte sånn, faen, du er sikkert den som følger en sånn faen og bare, skal du se Diamond League? Alle andre gjør det, jeg setter ikke på Diamond League, jeg. Jeg kan være med selv, det er det. Ja. Nei, jeg tror jeg er veldig sånn, jeg prøver liksom å ha veldig sånn skille mellom trening og friidrett og fritid. Ja. Så når jeg er ferdig på trening, så liker jeg ikke å tenke på friidrett, fordi at det tar så stor del av dagen min. At jeg på en måte, på fritiden min, så jeg er ikke så fan av liksom, hvis venner som kommer spør hvordan treningen gikk og sånn. Ja. For det er litt sånn, nå er jeg ferdig med trening, nå vil jeg liksom bare ikke, nå vil jeg koble av og tenke på andre ting. Ja. Og da ser jeg liksom ikke på friidrett når jeg ikke er på trening. Nei, jeg skjønner. Det er 2 forskjellige ting. Altså, men jeg gidder ikke å jobbe, for eksempel, etter jobbtid. Nei, ikke at det er jobb, men sånn, det ble litt mye... Ja, ok, men det er bare interessant approach da. Sånn, men er det liksom litt av grunnen til at du fortsatt gidder å holde på, kanskje? Kanskje, sånn, at du ikke blir... Veldig mange som slutter når de er sånn 22-23 år, er jo fordi de er dritlei, liksom. Jo, men samtidig så er liksom... Jeg trener med en mangekjemper, og jeg bare merker at han tenker bare veldig, veldig, veldig mye på friidrett og liksom ser for seg ulike scenarier på hvordan en ulik mangekamp utvikler seg. Han skriver det opp på en sånn tavle hjemme, der liksom, han ser for seg en konkurranse der den får så mange poeng og så fort løper han. Og så liksom han visualiserer veldig mye på fritiden også. Og han er liksom helt inne i det. Så han holder jo ennå på. Så det er liksom, jeg tror ikke det er derfor, men Nei, jeg vet ikke, jeg har bare alltid vært sånn. Jeg har bare alltid vært veldig uinteressert i friidrett. Ja. Og egentlig litt å se på sport. Ja, ok, kult. Jeg ser mye heller på litt sånn trash, litt sånn reality eller en god serie og filmer, og jeg er veldig glad i sånn psykologiske filmer og eller sånn type ting, og henge med venner, spise middag, slappe av. Veldig glad i å slappe av. Ja, men det er, som sagt, det er halvpart av jobben, det er ikke det når du trener? Det er jo faktisk, det er jo sinnssykt viktig. Det er undervurdert, men veldig. Ja, det er veldig viktig, like viktig. Er du veldig sånn strikt på å få 8 timer søvn hver natt og sånt, eller er det? Eller 10 timer, eller så du sover lenge, er det sånn at du er Jeg prøver liksom å, men jeg sliter litt med å legge meg for kveldene, men jeg synes søvn er veldig viktig. Ja. Så jeg tror jeg er litt over gjennomsnittet strict på det, egentlig. Ja, ok. Det er bra da, herregud. Men jeg så det ble litt få timer søvn i går, når for jeg var veldig trøtt i går, så derfor spurte jeg om å være her 11 i stedet for 10 da. Ok. Det er bare, jeg er så trøtt nå. Jeg må sove til 9, og det blir litt dårlig tid hvis jeg skal være der 10. Ja, ok. Ja, det var så bra, det var fleksibelt her også. Jeg var litt mye frem og tilbake, så jeg håper det gikk fint. Nei, du er jo her nå, det går helt fint. Nei, herregud, jeg sitter og jobber med landslaget uansett. Jeg tror jeg må bli bedre på å koble litt av også, for jeg er veldig sånn påkoblet på det her nå, hele prosjektet her liksom. Ja, hvor mye jobber du med det, eller hvordan? Hele tiden. Hele tiden? Ja, så å si. Er det sånn? Jeg drar og trener, og jeg henger med folk, og jeg er sosial også liksom. Men, ja, herregud, jeg har quittet alkohol i år. Jeg har ikke drukket i år. Har du ikke drukket, ja? Nei.
Bare fordi at jeg var sånn, nå skal vi faen meg få det her. Jeg skal vite at jeg har gjort alt jeg kan for å være så optimal som mulig for å få det her til å rulle litt. Shit, hvordan synes du det funker? Eller merker du forskjell? Kjempenice. Det dritnice. Det litt sånn tilbake til når jeg satset på idrett, liksom. Da drakk jeg ikke når det var sesong. Nei. Og så var det jævlig artig å drikke når du først drakk, for du drakk så sjelden. Ja, eller så var det grævlig dårlig en gang du drikker. Nei, men det... Nei, jeg tror det kommer til å gå fint. Meg, ja, snakk for deg selv. Ja. Nei, men jeg merker at det bare sånn, jeg har vært ute en gang siden, sånn edru liksom. Ute en gang edru, ja? Ja, bare, så, og jeg er en veldig sosial type da, så det er sånn, å møte folk, det digger jeg. Men jeg har likevel bare vært ute en gang, og det er litt sånn her, ja. Ikke helt, det korrelerer ikke helt. Men du klarer ikke helt å ha det gøy, eller? Jo, 100%. Jo. Men jeg har egentlig bare suttet og jobbet. De fleste lørdagskvelder har jeg suttet og jobbet, liksom. Bare jobbet, så? Ja. Og så helgene bare... Ja, og det høres jo veldig dystert ut, men... Nei, men samtidig, jeg skjønner det. Jeg er jo på en måte ikke vant med den, at man skal... Altså, jeg drikker jo veldig sjelden selv. Ja. Så jeg på en måte... For det skulle være min innlednings... Jeg skulle prøve å komme over på det. Hvordan er ditt forhold til liksom, når du satser og alkohol, liksom? Jeg er veldig jeg drikker altså sånn, men jeg blir veldig jeg blir så slått ut så lenge av alkohol altså sånn, så jeg på en måte synes det er deilig å ikke drikke så ofte men jeg er jo litt sånn det er veldig, veldig mange idrettsutøvere som er sykt strikt på det og ikke altså er sånn helt avholds fordi men jeg mener at hvis du vil drikke en gang i ny og ned for å ha liksom altså sånn for å ha det bra, liksom. Være med på litt sosiale ting i livet, og liksom, da tror jeg det er bedre, for da klarer man å holde på med idretten lenger. Så jeg er litt sånn, jeg er ikke helt sånn... Helt enig. Jeg har litt sånn, hvis jeg har lyst til å drikke på, altså litt altså sånn typ før en, altså sånn, det har ikke så mye å si. Nei. Så lenge jeg får sove nok, og er litt sånn flink resten av uka, og ikke gjør det for ofte, liksom. Ja. Så tror jeg, hvis man har det bedre, så vil man gjøre det bedre i idretten også. Jeg kunne ikke vært mer enig. Sånn, det der med at det du får av å være den gleden mentalt du får av å være på en fest i lag med vennene dine, eller å være sosial. Hvis du trenger det for å ha det bra, så er det... Ikke sant? For det altså, hvis ikke holder du ikke ut, sant? Ikke sant? Og jeg opplever liksom at for eksempel norsk friidrett er sykt mye strengere for det der enn mange andre, som danskene. Altså, de fleste andre drikker mye oftere enn typ norske utøvere, og de er mye bedre. Ja. Sånn, det viser bare at alkoholen trenger ikke å være sånn selvfølgelig, altså sånn det ødelegger jo for restitusjon og sånn men jeg tror at man tenker at det ødelegger mer enn det egentlig gjør hvis du, men da, fordi det er mange som er gode selv om de drikker oftere men så er det også sånn her det er ikke mange 2 dager så regner jeg med nei, og det er liksom sånn det er på en måte å liksom ikke bli rølpefylt altså sånn, det er forskjell men liksom jeg var på et stevne sånn i Berlin nå, og så var det helgen før innendørs-VM, og jeg skulle ikke til VM, men da spurte han ene utøveren der som løpte i Berlin, og bare, hei, vil du ta liksom en øl for bare liksom etter stevne? Ja. Jeg sa nei, for det var jeg så grævlig trøtt, så jeg måtte sove, men, og han var bare sånn, og han skulle liksom i VM uka etterpå, liksom sånn, og han gjorde det grævlig bra i VM, og det viser bare sånn, han hadde en litt sånn avslappet, og det er så deilig å se at andre land har litt mer avslappet holdning til det, når jeg bor i Norge, og de er så grævlig strenge på det, for da blir jeg helt stresset selv, sant? Ja. Da får jeg dårlig samvittighet å drikke når ingen liksom... takk for at du sier det. Det er så sant. Det er sånn her, vi skal, altså, det er jo så jævla all in or nothing her. Og folk er jo peise dritings. Og jeg skal ikke si at jeg ikke er det heller. Det er sånn med at når jeg drar ut, så man gjør noe som de rundt seg, liksom. Og bare det å se det sånn, jeg la veldig merke til når jeg var edru ute nå, og bare, fy faen, det er jo liksom... folk drikker seg jo faen nærmest sanseløs liksom. Og det er liksom helt normalt det er sånn, ja, du er ute og jeg skal ikke være en sånn som driver og dømmer folk for at de drar ut, altså, det er bare kulturen vår vi snakker bare om hvordan det er helt, hva som er vanlig i Norge kontra for eksempel i andre land, du sa det var i Berlin liksom, og jeg vet ikke hvor han her var fra men pointet at i andre land enn Norge så drikkes det, eller Skandinavia vil jeg si, ikke bare Norge så drikkes det på en helt annen måte. Det er liksom 2 glass vin til maten, og det blir med det. Og så er det sånn, det er helt vanlig. Det trenger ikke å være faen en sixpack med øl og masse shots, liksom. Nei, det er litt andre kultur i Norge. Ja, det er det. Men ikke for, herregud, man har jo vært for min del har vært kan man si, en del av det også, liksom. Og jeg er veldig sånn sosial type, altså. Men jeg savnet litt det her med, sånn som jeg gjorde på college, så det var lett i USA, da, for det er folk så outgoing. Du kan liksom bare
stikker på en fest edru, og det null stress. Og folk drakk ikke så jævlig hevlig nødvendigvis. Noen gjorde det, noen gjorde ikke det. Ja, det var bare liksom det var litt sånn jeg klarer meg veldig fint edru altså. Sånn på en fest, null stress faktisk. Ja, jeg føler at hvis alle andre er full eller liksom helt på fest, så kan du være edru, og så føler du at du er litt full for det at alle andre er full. Ja, ikke sant? Men det er ingen dum tek, faktisk. Ja, jeg gikk rundt på byen en gang med et glass vann, og bare, jeg følte at det var helt drita, men det var fordi alle andre trodde jeg drakk liksom, det var drikka, og da, når alle andre trodde det, så bare trodde jeg litt selv, og så... Triks er jo ikke... Det har seg grævlig løket. Jeg går rundt med et glass vann her, og jeg følte meg så full, Da kan det gøy uansett. men våkne dagen litt på, helt fint. Ja, men det er også sånn, fy faen. Men søndagen blir plutselig sånn her, shit, det er som en... Det føles ut som en lørdag på en måte. Så, du har så mye mer tid av veien til å gjøre ting og sånt. Er det ikke sånn, jeg er bare drittrøtt og sliten. Selvfølgelig, av og til, null stress. Det er jo kjempebra, liksom. Jeg tror det er fint, men hver jævla søndag, hver helg og ut, blir jo dritlei til slutt. For det blir det samme. Altså, det blir jo kvalitet over kvalitet, på en måte. Det her vet jeg ingenting om. Nei. Det høres ut som jeg har vært masse ute. Masse ute. Egentlig, jeg tipper jeg har vært helt på det average. Før nå. Jeg tror det. Ja, men før det så var jeg ikke det. Men hva er vanlig? Sånn... Fordi jeg kan gå ut en gang, og så har jeg liksom føler jeg at da er jeg ferdig for flere måneder. Da er det sånn, aldri igjen dette. Altså jeg blir så, det er helt krise etterpå. Så jeg skjønner ikke, er det en gang i uken som vanlig, eller er det oftere, altså sjeldnere? Jeg tror det kommer litt an på. Sånn som hvis du er student, så tipper jeg 2 ganger i uka er helt vanlig. Er det vanlig? Jeg skjønner ikke at det er mulig, men det kan være... Men det er, altså, pointet er at hvis alle andre rundt deg gjør det, og det er helt vanlig, så er det fullt mulig. Det er jo samme, så tenker mange som tenker sånn om det du holder på med. Hvordan er det mulig å være 25 år og satse på noe når du ikke tjener penger? Hvordan er det mulig? Men for deg er det en større selvfølge, ikke sant? Og de rundt deg er jo supportive, og de rundt deg er vel, regner jeg med, eller sånn, du er et miljø der det satses. De satser også, så de skjønner din sits, ikke sant? Mens hvis du er student og alle driver og drar ut på torsdag og lørdag, og det er normen, og det er fors før hver gang, sånn. Så er det liksom bare, Men da er det liksom sånn, da er det en unntakstilstand at søndagen, da er du ikke dårlig. Hvis du, og det synes jeg virker rart. At liksom sånn, jeg tenker at den, ok, nå Nei, men jeg bare sånn, selvfølgelig er man bra på en søndag, eller sånn, jeg synes det er rart at alle opplever at de henger hver. Men det er kanskje ikke, som sier, drikk så mye heller da. Altså, det er jo det som er liksom... Hvis jeg drikker, så er jeg jo dårlig. Men du drikker jo ikke hver helg, regner jeg med. Nei. Som du sier. Så da er jo du vant med at en søndag er ganske sånn vanlig chill, og du ikke går sånn syk, liksom. Men, nei, altså... Liker du livet ditt? Altså, hvordan... Synes du det er bedre nå, eller var det gøyere når du liksom... drakk oftere og dro ut. Eller setter du mer ut? Det her høres helt feil ut. Jeg drakk så mye og holdt på, så helt... Nei, men har du jo vært edru i hele år? Så det er liksom... Det skjønner jo jeg til og med, det er lite. Ja. Jeg liker utfordringer. Ja. Jeg er jævlig glad i utfordringer. Jeg bare sånn her, hvis jeg bestemmer for noe, skal jeg faen meg få det til. Hvis da? Hva er det? I hvert fall når det kommer til ting jeg selv kan kontrollere. Hvis jeg kan gjøre noe med min egen, hvis jeg kan optimalisere noe for meg selv, som ikke påvirker noen andre rundt meg, men som påvirker meg da, så er jeg sånn, ok, nå har jeg lyst til å gjøre det, da skal jeg gå all in. Det er som du sier, det er ikke vits å gjøre det halvvis. Så bare peise på, og jeg har ikke sagt at jeg skal holde meg edru et helt år. Jeg har bare sagt at neste gang jeg har noe å feire, så skal jeg stikke ut, liksom. Altså, så hvis jeg har noe ferie, så skal jeg... Men synes du det er bedre nå, eller? Det er vel frem til. Ja, jeg skjønner. Eller er det litt kjipt? Det er ikke kjipt, det er ikke det. Men... Du vil snart ut igjen? Ja, altså, men ja. Du må finne noe å feire. Ja, ikke sant? Men poenget er vel bare det at det er begge delene er nice, men jeg tror at det å bare steppe helt bort fra det, bare ta en lang periode uten å drikke, så skjønner du at det er mye nice å kanskje drikke 2 ganger i måneden i stedet for 4 ganger i måneden. Bare sånn, jeg vil ikke at mitt liv skal være at hver jævla helg så det handler om å dra ut.
og det handler om å drikke. Men så er jeg veldig på at fy faen, den gang vi skal stikke til Hemsedal på afterski, så blir det dritartig. Eller at noen har bursdag, og vi stikker ut på en fredag eller en lørdag. Altså, eller at det skjer noe. Det er liksom ikke sånn som sommer. Jeg kommer til å dra ut en del i sommer, liksom. 100%. For det er nice. Jeg har muligheten til det. Det går bra. Men akkurat nå så er det sånn, det føles ikke ut som at jeg har lyst til å prioritere det. Nei. Så det føles egentlig veldig bra. Det føles kjempebra faktisk. Men som sagt, jeg ser jo det er jo fordeler med begge deler. Ja, jeg ser det jo. Fordeler og ulemper med begge. Det er det. Men jeg gleder meg til å kunne dra mer ut da, når jeg er ferdig med idretten. Jeg skal ikke lyve for det. Nei, men det her er det som også er litt interessant. Jeg dro jo nesten aldri ut før. Jeg var jo, altså hvis jeg dro ut, så dro jeg ut edru. Fordi du drev på? Satsa, ikke sant? Var blodseriøs, og skulle bli så bra. For da var du veldig strict? Ja. Men i off-season så tok man og festet, liksom. Ja. Men jeg festet jo ikke hver helg i off-season, liksom. Nei. Det var jo bare kanskje i løpet av en off-season, college var ganske lang off-season, det var nesten et halvt år uten sesong. Men da, altså, du trener jo som faen i den perioden, men du spiller pick-up, og du trener spesifikk liksom, styrke, spesifikk sprint, spesifikk spenst og de tingene, og basket, men det er ikke organiserte treninger da, i USA, det er litt rart, men sånn er det. Og ja, da dro Hvor lenge var du der forresten? Fullførte graden min, men jeg gjorde det på 3 år i stedet for 4. Så bare på. Ja. Intensive 4 år da? Jeg fikk overført noen fag fra, for systemet der borte er jo sånn at du går 4 år, men første år er Gen Ed, som det heter, det generelle fag. Så det er liksom, og de går jo 1 år kortere på videregående enn oss. Eller de starter 1 år før på videregående. High school er 4 år. Skulle du liksom ført over deg? Så jeg fikk overført noen fag faktisk fra Norge. Chill. Så jeg slipper å ta liksom sånn kjemi og biofysikk og sånne rare ting som ikke har noe å være. Jeg studerte økonomi. Markedsføring, økonomi og ledelse. Ja. Så jeg fikk gjort det på 3 år i stedet for 2 år. Nei, i stedet for 4 år. Ja. Du brukte litt lengre tid. 3 år i stedet for 2. Jeg brukte 8 år. Nei, så... Men herregud, hvor var jeg for det? Jo, sa off-season-trening. Yes. Så jeg var bare jævla strikt med meg selv, sånn in-season spesielt da. Pre-season med laget, da var det alt var strikt. In-season, strikt. Drakk ikke, men når det var off-season så var jeg sånn til meg selv og ha det litt artig også, liksom. Men, og det var bare sånn her, da hadde du noe å glede deg til når det var over, sesongen var over, og det fløyt egentlig ganske bra. Ja. Og da er jeg sånn her, da var jeg et halvt år uten å drikke, og det gikk helt fint. Og det var null stress, liksom. Jeg trivdes veldig godt med det. Ja. Jeg merker at derfor jeg trives så godt med det nå. Jeg bare synes det var nice. Jeg er sharp, ting går fint, liksom, og jeg trives med det foreløpig. Ja. Men jeg vet jo at det er ikke forever, liksom. Og at alt med moderation, liksom. Så, ja, så nå ble det et langt segment med alkohol. Alkohol. Ja, vi som ikke drikker her, tydeligvis. Så vi har mye på hjertet om det, da. Ja. Men, det er godt å få det litt ut, for jeg merker bare at jeg synes det er litt sånn irriterende at folk er sånn altså sånn, ser sånn sykt ned på de ute. Men ofte så er det de utøverne som av og til tillater seg en liten fest som presterer best. Og jeg synes liksom alt med måte, så synes jeg ikke man skal dømme en idrettsutøver hvis man velger å drikke av og til. Se på amerikanske utøvere. Det er en kulturforskjell. Ja, det er bare sånn... Det er helt vanlig at de går ut på clubs og drikker, og så er de faen meg best i det de holder på med i hele verden. Liksom. Ja, jeg synes man i Norge må skjønne det litt bedre. Ja, men jeg er helt enig, for det er liksom, det er ikke bare svart på hvitt at ikke drikk, og så blir det best. For at hvis du ikke funker her, så funker det ikke her. Sykt, sånn, da skal alt være så sykt riktig, og så er det kanskje, og da blir det så stort press, og så, trives du ikke, og så, vits da på en måte. Ja, ikke sant. Så vil jeg si tips til at bare drikke masse alkohol, så blir det... Nei, men altså, jeg drikker veldig, veldig sjelden selv, og jeg er sånn, jeg ser alltid frem til en off-season, da, for meg 1 måned der, sånn september, oktober, eller september-ish, der vi liksom ikke organiserte treninger, og da, liksom, da kan vi feste litt, liksom, og det er liksom sånn, jeg fester egentlig ikke så mye ellers på året, da er det veldig, altså det er veldig sjelden, jeg drikker liksom ikke på 17. mai og sånn heller, så det, jeg er jo på en måte, jeg er jo ganske strict selv. Ja, visst, ja, 100%, det hører jeg jo. Ja, men jeg bare synes ikke man skal, se ned på de som velger å drikke litt. Ikke det helt tatt. Altså, whatever floats your boat, liksom. Det er jo det. Sånn, vi er jo heldigvis forskjellige. Alle mennesker er forskjellige. Så noen er helt avhengig av en sånn type stimuli av sosial slash, liksom, ha det litt fri, liksom. For hodet sitt, eller for kroppen, for alt, liksom. Ja. Altså, det er liksom ikke, det er ikke så svart på hvitt. Men det er kult at du sier det som er en sånn satser, liksom. Så, bra take. Men du har jo da, for vi nevnte helt i starten, men du var jo med på Torpet. Ja.
Torpe. Ja. Det er kanskje den eneste historien som har vært der, men ikke på Farmen. Ja, for du kom ikke inn. Nei. Men du var... Ikke gå inn på dette, det er et sårt tema. Okay, så det er et sårt tema, ja. Jeg er så løk. Ja, men jeg synes også, det er ikke et sårt tema, for jeg hadde det veldig fint inne på det, det var fett artig, liksom. Det var en kul opplevelse, dritkul opplevelse, men jeg choka liksom litt mot slutten, og det sug, så jeg skjønner hva du mener. Det er ikke noe kult når man har lyst til å prøve jeg fikk liksom ikke jeg presterte ikke så bra som jeg trodde og følte jeg skulle gjort, og det sånn her. Var jeg med i en konkurranse og jeg er så flau. Jeg hater å tape. Det var flaut. Ja. Du hater å tape, det er liksom ja. Skal du vinne i alt da, er det veldig sånn? Om jeg skal vinne, hva mener du? Er det sånn som hvis det, kommer litt an på hva det er. Kan du hvis du driver og kjører best av 3 stein, saks, papir, og så taper du? Kan det liker jeg ikke. Nei, det kan du bli sur for, liksom. Nei, men det er litt sånn, jeg hater å tape sånn ting jeg opplagt, burde vinne, opplagt burde vunne, men nei, jeg er jo konkurransemenneske. Så, jeg sa jo nei til vanlig Farmen først, fordi jeg ble spurt om å være på Farmen, men så driver jo jeg og trener ræv av meg hver dag og så var det rett liksom når utendørssesongen startet og jeg bare sånn, jeg hadde et mål om å komme meg til EM, i hvert fall med liksom stafettlag og sånn, og så var det liksom sånn, det var ikke urealistisk at man kom dit, og derfor måtte jeg si nei, fordi jeg ikke trener et år for å ikke liksom konkurrere og vise på en måte det jeg har trent for. Så da sa jeg nei, selv om jeg synes det var jævlig kjipt. Men så var det dagen etter vi fant ut at vi var 0,15 sekunder fra å liksom være med i EM. Det var sånn, vi var sånn typ, vi kom akkurat ikke med. Det var grævlig dritt. Shit. Så var det sånn, nå har jeg sagt nei til Farmen, og så kom jeg ikke med til EM, så var liksom grunnen til at jeg sa nei. Det var liksom grævlig kjipt. Men da spurte de om jeg ville være med på Torpe da. Ok. Og så var jeg sånn, Du satser idrett, som du sier. Var det liksom sånn, for den kjente jeg på når jeg liksom bare, faen nå slipper jeg basketen helt, for jeg må gå all in på det her, så jeg slapp basketen totalt, slutta å komme aldri tilbake liksom? Jeg var ferdig med siste sesongen min i USA, planen min var jo opprinnelig å ha et år i USA, jobbe der, holde basketen ved like ved siden av, og så kanskje komme tilbake og prøve å spille Europa liksom. Typ Norge, og så kanskje prøve å komme seg videre ut i Europa, var planen. Jeg mente oppriktig på den tiden at jeg kunne være god nok hvis jeg la inn nok, presterte godt nok naturligvis over tid, og la inn nok arbeid. For jeg fikk jo en bra fysikk, og det var liksom, jeg har tatt mange steg da. Det var det kule med at jeg ble bedre på basket, jeg ble mye bedre, som jeg ikke hadde blitt i Norge, jeg er ganske sikker på. Fikk nye impulser, nye trenere, nye lagkamerater, en ny måte å tenke basket på, en ny måte å spille basket på. Det var sånn, jeg blomstret veldig da. Så jeg bare fikk veldig sånn, faen, det går, det er fullt mulig. Hvis han og han har klart å gå proff i Europa, og jeg føler at jeg er bedre enn dem, da er jeg i hvert fall en mulighet for at jeg kan kunne gå til Europa selv. Sikkert at det skjer, men det er en potensiell mulighet liksom. Men da jeg fikk tilbud å dra på, eller jeg søkte jo først på Farmen, for hva faen spør du med en sånn søknad? Jeg var nysgjerrig liksom. Jeg har ikke vært på norsk media på sånn 2 år, og bare, hva faen, søk Farmen. Hva spør du om her? Begynte å spørre, tatovering, ikke tatovering, altså de der tingene. Og begynte bare å fylle inn, og så til slutt så var det sånn. Så langt inn i søknaden. Jo, det gjorde det. Jeg satt oppe, jeg var jetlag midt på natta, så jeg fikk ikke sove, så jeg bare satt og la oss sjekke TV 2 og tenner, VG og alt det her, og bare, ok. Så smekket jeg inn, og til slutt var det sånn her, faen, nå står det liksom at jeg har 2 sider igjen, jeg bare fyller ut resten liksom, og sendte inn bilder og bla bla bla, og så tenkte jeg ikke mer på det, og så tar det 2-3 måneder, så blir jeg ringt av masse norske nummer i USA, og da er det liksom, da castinga som prøver å få tak i meg. Jeg bare, faen, hva helvete skal jeg ringe meg, jeg tenkte ikke tanken i gang, hva faen. Men selvfølgelig så var det jo da at de ville ha meg på intervju. Ja. Og Leide til Norge? Da bare sånn, men jeg er i USA, men jeg er ferdig her til sommeren, og skal hjem til Norge, men jeg har ikke anledning til å reise til Norge for å dra på et intervju for å så, nei, men nurstøs, vi tar det på Teams liksom. Kan du i morgen klokka... Så du slapp sånn gruppeintervju, eller det? Ja, det har jeg aldri, jeg var ikke på det. De sa jeg var den første man hadde tatt inn uten å ha møtt fysisk, så første gang jeg møtte dem var på... Du likte det, ass. Ja, tydeligvis. Det var bare litt artig, for da jeg da sender dem, de bare sånn, ja, kan du på torsdag klokka, hva faen kan jeg si, torsdag klokka 10 liksom.
Jeg bare, ja, null stress. Vi tar det på Teams. Torsdag klokka 10 passer bra. Ok, da snakkes vi. Ha det. Ja. Og så er jeg sånn, ja, ok, faen. Torsdag klokka 10 i Norge. Hva det er i USA? Oi, midt på natten, nei. Ja, det er jo det. Ja. Så husker jeg ikke om det var 6 eller 7 timer, for om det var stilt klokka eller ikke, det husker jeg ikke. Nei. Men for enten 6 eller 7 timer vanligvis i Chicago forskjell. Så jeg står jo opp midt på natta da, det er gøy. ja, for det var litt veldig, tok jeg da, satt oppe på sånn her, på kjøkkenet vårt, sånn her øy, man kunne sitte med en barkrakk, satt jeg og snakket med dem, og var god stemning og alt det her. Men du ser litt trøtt ut, hva liksom, jeg bare, ja, klokka er jo nå snart 3:30, 4, 5, eller hva faen jeg sa. Ja, ja, herregud, kunne du sagt ifra, vi kunne ta det senere. Og jeg bare, ja, nei, men herregud, nå er det åker, ingen problem, liksom. Og det mest fødde, jeg bare sånn, ja, ok, herregud. Han vil skikkelig mye av det her, ja. Han vil til å stå på natten. Ja, easy. Men det er artig, jeg bodde med 2 amerikanske fotballspillere, og de har jo masse gear, de har jo hjelmer og sånn padding, og når jeg drar på trening liksom. Og de trente klokka 5 om morgenen ute på filen, ikke sant? Så det siste 2 minuttene av samtalen, bare avslutningsvis, så går det 2 karer med rustning i bakgrunnen liksom. Og bare hva som skjedde? Nei, det var det jeg bor med, jeg er på vei til trening. Og da var det sånn, hva klokka er? Nei, klokka er 4:30 klokka. Herregud. Jeg bare, shit, ja, så det er egentlig den rekkefølgen da. Men det ga sikkert inntrykk det der. I guess. Men bare, ja, men du hører fra oss. Jeg bare, ja, så kult. Og så bare på. Så neste gang var det Teams-møte med, jeg lurer på det var et Teams-møte med sånn 14-15 stykk fra. Ok, så du har Teams, men ikke... Nei, ikke med... Med alle liksom... Nei, altså produsenter, kanskje jeg tar i 10 stykk kanskje. Wow. Casting, ja, jeg bare, what the fuck. Jeg visste, men herregud, jeg har jo vært med i en sånn situasjon før, så jeg visste ikke hvordan det der skulle være da. Men det gikk jo bare bra. Men jeg fikk ikke svar om jeg skulle være med før, kan det ha vært i juni, tidlig juni kanskje. Nei. Så tidlig juni, tipper jeg. Men det var en kul, fy faen, det var sånn her, fikk jeg en telefon, jeg bare, norsk nummer, vi må stoppe bilen. Jeg var i LA på den tiden. Jeg måtte bare pulle over til siden, altså bare nei, jeg ringer på Face da fra norsk nummer. Nei, jeg skulle egentlig bare si at jeg bare, faen, skjønner du toneleie? Jeg bare, faen, nei, nå får jeg ikke, blir ikke med liksom. At vi vil ha deg med. Jeg bare, hey, let's go. Og da bare slapp jeg alle planene i USA. Men du bare, det var ikke noe at du tenkte liksom på om du ville eller ikke da? Nei? Kult. For en mulighet til det der. Ja, ikke si det. At jeg sa nei, det irriterer meg. Nei, fuck it. Det er min siste regret at jeg sa nei til det der. Nå kan jeg begynne med sånn ASMR. Ja. Vel, nei, altså, men jeg er litt sånn på sånne ting, at man må bare, hva vits med å gjøre det hvis du gjør det halvveis, liksom? Det er det, men hva vits å gjøre idrett nå, hvis du gjør det halvveis, så sier jeg nei akkurat rett før, skjønner du? Men du hadde jo, jeg tror ikke du at du hadde angret hvis du har vært motsatt da? Nei, fordi da hadde jeg fått vite ettertid at det samtidig. Nei, det er vanskelig å vite. I øyeblikket kan du ikke vite det. Så poenget at du setter jo liksom, som du sier, du holder jo dine ord med at du er all in på idretten da. Når du velger å faktisk si at nei, jeg skal være med på det her, jeg jobber for det her liksom. Og satser for å være med på det her, jeg er med. Så du handler jo utifra det du, altså, skjønner hva jeg mener? Ja, det er bare veldig lett å være etterpå, eller bare tenke etterpå, bare sånn, fordi at på det tidspunktet når jeg ikke kom oss til EM, da var jeg så sykt umotivert, og bare sånn, hadde jeg sånn knekken i friidrett, sånn, så da er det jo lett å angre etterpå, bare sånn, jeg skulle bare ha vært med på Farmen-eventyr, og bare liksom... Lett å være etterpåklok, men så lenge man lærer av sånne ting, tenker jeg da. Ikke at jeg er noe visguru, men du skjønner hva jeg mener. Sånn da vet jeg at hvis jeg får tilbud igjen, så sier jeg meg. Men du skjønner hva jeg mener, sånn at man må bare vurdere mulighetene sine og tenke litt sånn her, kan jeg gjøre det her noen gang senere, kan jeg ikke det liksom. Men sånn som med USA for eksempel da, jeg vet at det er mye vanskelig, og jeg har lyst til å oppleve USA, for det er basketens hjemland, og jeg har sett opp til basketspillere fra USA, eller så spiller basket i USA, det var liksom min sånn drøm. Jeg har ikke følt sånn historisk sett så mye med på andre ting i USA egentlig, men idrett liksom. Og så var jeg sånn, hvis jeg skal ha mulighet til å dra dit nå,
så skal jeg gjøre det nå, for jeg vet at det kommer til å bli jævlig vanskelig å flytte dit og oppleve USA, amerikansk kulturen med basket og alt det her, hvis jeg er bekka 35, og kanskje hvis jeg heller har fått med dame og kanskje unger, jeg ikke vet. Altså, you never know. Da er det mye vanskelig å realisere de tingene du sitter og har lyst til å gjøre. I stedet for bare å prøve å gjøre det, så blir det det blir, liksom. Helt enig. Det er bare å gønne på når man får muligheten til det. 100%. Men vurderer du snakket om det var politi, så er det sånn at det er liksom, har du en plan på ting, eller er du veldig sånn go with the flow? Jeg går with the flow. Ja, okay. Jeg tok en politiutdannelse, og så nå har jeg en fot innenfor foreløpig, men jeg vet ikke helt om det er det jeg vil. Hvor mange år er det? 3 år. Ja. Så, hvor du var da? Oslo. Ja, ok. På Majorstua. Ja. Det er en skole. Aha. Men det var litt sånn spontant at jeg søkte på den skolen, så det var veldig sånn, jeg vet ikke om det er der interessene mine ligger da. Jeg er mye mer glad i, og jeg har lyst til å jobbe mer kreativt. Kanskje typ med sånn, TV-produksjon, eller jeg liker jo å styre og lage reels, videoer, og liksom jeg vil kanskje altså noe annet da, tror jeg er litt mer i min interesse. Ja, nei, man go with the flow, tenker jeg. Sånn her. Det er jo det beste du kan gjøre. Jeg tror liksom sånn, jeg har ikke lyst til å ta så mange sånne valg i livet, jeg vil bare liksom gjøre det jeg liker å gjøre, og så vil jeg sikkert få muligheter her og der, etter hva som på en måte, ut fra det jeg driver med allerede, så tror jeg at det blir bra til slutt. Så finner jeg ut hva jeg... Ja, men det er good. Det er sikkert litt slakt tankegang, men... Men folk, det er så... Nei, jeg synes ikke det. Men jeg skjønner at kanskje folk vil tenke det. Men herregud, la meg bare tenke det. Det går fint. Ja, hvis ikke det går, så får jeg bare ta litt skikkelig tak når jeg i hvert fall er ferdig med løpinga, og så... Ja, men jeg føler at de fleste foreldre er ute omkring, de er så bekymret for at ungene sine ikke får seg utdannelse og sånt. Ja, men jeg har i hvert fall utdannelse. Ikke sant? Jeg gjorde akkurat som du ville at jeg skulle gjøre. Så nå, ikke klag nå, liksom. Nei, herregud. Jeg må bare gjøre det som man blir glad av, herregud. Ja. Wherever floats your boat, igjen. Det er liksom... Men du snakker om å lage reels og sånt. Interessant, du er altså ikke på TikTok, men du er på Instagram, der peiser du på som faen. Ja. Det er jeg glad i. Men det er liksom litt sånn, jeg synes det er gøy da. Det er også, når jeg driver med løping, og så er kanskje Instagram den beste inntekten min nå, så er det veldig fint å kombinere med idrettslivet, fordi da, jeg har en trener som er veldig glad i å filme og sånt også. Ja, for du filmer jo med et ordentlig kamera. Han filmer. Han har jo kamerautstyr og er veldig sånn han er interessert i den biten av det, og jeg er interessert i å sitte og trykke og redigere og styre. Men det funker veldig fint å kunne gjøre det til en liten sånn jobb, når jeg på en måte ikke vil jobbe så mye ellers, når jeg vil fokusere på løping. Klart. Så er det veldig sånn, jeg får jo høre det sånn fra andre sånn, altså folk tror kanskje at liksom sånn, hvis jeg liksom ikke presterer det jeg ønsker da, på en konkurranse, sånn, men du driver jo og styrer med så mye annet, for har jeg liksom fått høre, så er det sånn, hva da annet? Nei, med Instagram og liksom, de tror liksom at fokuset mitt ligger liksom på et annet sted da, men det jeg føler at folk ikke skjønner da, er at det er grunnen til at jeg også kanskje styrer litt ekstra med Instagram på trening eller filmer, det tar jo for det første ingen kapasitet av meg. Jeg løper, og så er det treneren min som har til film. Jeg tar aldri et ekstra løp for å filme det, på en måte. Nei. Og hvis jeg tar bilder, så er det kanskje 5 minutter etter trening. Ja. Og jeg gjør jo dette for at jeg skal kunne slippe å ta alle disse nattvaktene, og liksom gjøre andre ting som går mer ut over treningen. Så jeg føler liksom, jeg kan bli sett på liksom, i idrettsverdenen, at jeg kan bli sett på litt som useriøs. Men så er det egentlig det som gjør at det kan være så seriøs med det. Skjønner hva jeg mener? Jeg skjønner hva du mener, 100%. Men folk som, det er mange som ikke skjønner det da. For jeg har tenkt den tanken der. Ja, og så er det veldig sånn, det er veldig gøy å styre med, og jeg gjør det jo ikke for bare jobb heller, sant? Og da føles det ikke ut som jobb heller når det først er jobb. Også. Ikke sant? Det er veldig, jeg liker Instagram veldig godt, jeg liker ikke at det dør ut. Nei. At det er på TikTok nå. Nei, that's not your... Du bare, Men kanskje om 10 år igjen så blir Instagram. Ja, da har du 10 gode år igjen. Nei, men... Altså, jeg skjønner jo at folk har ikke forståelse for det. Derfor bare antar folk at du bare er mer opptatt av noe helt annet igjen, sånn som glam og fam og bam, for at du er på Instagram. For at det er det som assosieres med Instagram. Men det egentlig er at majoriteten av legger ut er jo sprintevideoer. Er ikke det? Jo, mye løping. Mye løping, ikke sant? Som er bare at du basically promoterer jo sporten. Hvis du tenker sånn, det er jo en del av det, liksom. Promotere deg selv og sporten, og det at du som sier kan satse mer på sporten.
Det gjør at liksom, livet mitt går rundt sånn at jeg kan gjøre dette, liksom. Ikke sant? Det er jo ingenting galt med det. Det betyr jo ikke at det er sånn, om du sitter og klipper noen reels i en time eller to i løpet av en dag, kontra å sitte på og scrolle på Instagram, eller scrolle på TikTok, eller sitte og se på YouTube-videoer, eller sitte og studere. Hva er forskjellen egentlig? Annet enn at du bygger en plattform. The fuck? Det er liksom ikke noe galt med det. Tenker jeg da. Ja. Tenker jeg også. Ja. Uten... Det er bare noen løker som ikke tenker det, som bare tenker... Ja. Nei, men folk er forskjellige. Folk har ikke... Det er sånn her, hvis man er uenig med folk, og folk har meninger på det og hva man gjør og sånt, så er det helt greit. La folk mene det de mener og styre på. Men alt går jo på liksom litt perspektiver på ting. Hvis du opplever eller kjenner folk som gjør ting, så blir det mer normalt at folk gjør ting på en annen måte enn hva som er normen i det miljøet eller det samfunnet, ikke sant? Sånn som, hvis du er med folk hvis du kjenner flere folk som bruker Instagram som en plattform og bygger den, så er det verdens mest naturlige ting at vi tar et bilde her, eller at vi lager en reel, eller whatever. Ja. Jeg er jo mye, altså, men jeg er veldig variert med det. Noen som synes at det er litt sånn rart, men så kjenner jeg jo mange som driver og lever av sosiale medier også, eller som også driver med toppidrett, eller sånn, ikke sant? Som har veldig sånn, altså, så det er veldig vanlig. Ikke sant, det er det, men for de som ikke gjør det, så vil det være en uvanlig ting. Ja. Men det er jo samme som at for meg er jo helt fjernt å gå inn i et dataprogram og sitte og regne på hvor mye den bjelken her tåler av trykk og tyngde, liksom. Men for de som er ingeniører, så er det verdens mest naturlige ting. Det er jo bare, alt går jo bare på hva du er vant med, og hva du omgir rundt. Nei, det der må du ikke tenke på. Det gjør du sikkert ikke. Åpenbart gjør du ikke det, da. Nei, drit i det. Ja. Men kunne du tenkt å gjort mer TV og sånt? Ja, det er egentlig det jeg alltid drømt om siden jeg var liten. Ja, ok. Hva er liksom... ser du mye TV? Sånn? Du så litt sånn reality og... Ja, jeg ser jo greit mye tror jeg på TV. Ville skal få Paradise Hotel? Ja. Nei, det er sånn det siste jeg kunne vært med på. Ja, det er faktisk Ex on the Beach og Paradise Hotel. Det aldri. Bruh. Altså, det ene... Jeg synes det nei, men for all del. Folk gjør sin egen greie, altså. Men, du kunne vært med. Nei, du hadde passet inn. Kødder du med det? Oh my god, nei. Det er jo noen bra folk, det er mange bra folk, men... men konseptet er jo... Nei, jeg kunne aldri vært med på det. Hvis jeg skulle vært med på noe reality som ikke var farmen da, så hadde det vært sånn forræder. Det tror jeg. Det er virkelig så kult. Ja. Det hadde vært gøy, eller sånn, spille, jeg vet ikke om det kommer med, men jeg har lyst til å være med på litt sånne type programmer, og jeg ble jo kalt psykopat, altså det var mange som skrev at jeg var psykopat i Det varme på torpet, så jeg hadde jo passet inn på forræder. Sånn. Ja, er du det? Jeg er jo ikke det. Nei, kødder med det. Jeg håper det ikke. Det tror jeg hadde sensa for litt av stund siden da. Ja. Eller kanskje ikke. Nei, kanskje det. Jeg er ganske god psykopat, skjønner du. Ja, man lærer noe nytt hver dag. Faen, altså. Nei. Men ok, men så har jeg veldig lyst til å bli programleder, det er jeg liksom alltid. Ja, det er ikke sant. Sånne ting. Det er jo det alle vil, sikkert. Men nå bare sånn TV-produksjon, sånn, være med liksom, å planlegge, komme med liksom ideer, eller sånn bak-kamera og sånn, jeg synes det virker interessant. Ja. Jeg synes også det er veldig kult. Men du har jo drevet og jobbet litt som... Du har hatt litt forskjellig jobber. Jeg har jobbet i TV2, i TV2-sporten. Ja. Det er jævlig kult. Ja, det var veldig kult. Kjempeartig. Og det var liksom, jeg fikk jo litt muligheten til det etter Farmen og sånt. Ja. Og i kombinasjon med at jeg hadde spilt basket, og at TV2 skulle begynne å satse litt på basket. Og så, så det er det som er så kult med at man fikk liksom se fra innsida hvordan ting gjøres, og få en litt større forståelse for hvordan er det man lager et program, hva som skal til, hvor mange er det som egentlig er med i den prosessen, hva gjøres, og så videre, og så videre. Og ikke minst få lov å lære fra noen av de beste til å gjøre det. Altså, det var verdt... Hvor lenge? Jeg gjorde det i 1,5 år. 1,5 år? Ja. Og så, men så var det litt sånn her, jeg skulle satse mindre på basket, og så var det jo ikke noen store kutt i TV2. Jeg hadde lite ansiennitet, og jeg bare, ok, jeg får tilbud om en sluttpakke her som var ganske lukrativ. Så da tok jeg den. Og det er sur, for jeg synes ikke det var, jeg hadde ikke lyst til det. Men jeg bare så det at, ok, shit, hvis ikke så ryker jeg mest sannsynlig senere, fordi at jeg har jobbet her i såpass kort tid, liksom, kontra veldig mange andre som har, bare du har liksom 2 år ansiennitet, så slår du meg på ansiennitet.
og at jeg har jo ikke studert, jeg er ikke en journalist, og det var sånn her, jeg er jo ikke en journalist. Jeg merker at altså, det på den måten ikke i det hele tatt. Du var jo det, der. Nei, jeg har ikke skrevet en eneste artikkel. Jeg tenker litt journalist, det er litt sånn å drive og snakke om, men altså, og det er jo mye av det samme, det er ikke en beskyttet titel, liksom. Men jeg er jo ikke en sånn her, kan man si, jeg var med på ski-VM faktisk. Og da var jeg lagde litt sprell og lagde litt innhold da. Så en innholdsskaper slash tulling som går rundt og lager god stemning, feel good. Det er det beste jobben jo. Men det var det. Det var helt fantastisk, liksom. Så sinnssykt artig, liksom. Og jeg har liksom ikke lyst til å gi et slipp på det, liksom. Men så var det sånn, ok, det skal kuttes, det skal reises mindre, det blir mindre muligheter, sånn som jeg så det, men kanskje jeg tok feil, hvem vet, men bare følte magefølelsen der, og bare, ok, jeg har mulighet til å prøve å gjøre noe av det samme, starte noe for meg selv nå. Jeg har lært mye, men jeg hadde mye mer å gå på, jeg er jo ingen ekspert, liksom. Men bare hoppe litt i det. Og da... Det er lei. Ja, jo. Nå har vi jo lagt podcast. Ja. Så jeg skulle prøve å lage litt mer innhold på andre fronter også. Ja. Hvordan da? Eller hva? Nei, jeg har lyst til å prøve å lage litt YouTube da. Ja? Det skal jeg også begynne med da. Ja, skal du det? Du dropper TikTok og går rett på YouTube. Jeg går rett på YouTube. Ja, jeg hyller det. Kult, men hva har du tenkt å lage liksom, av type innhold på YouTube da? Nei, jeg har lyst til å lage litt sånn her, alt fra at jeg er å teste jobbene til folk, til å teste idretter til folk. Ja. Litt sånn, for derfor jeg snakket med deg, faen var det... Det var en stund siden. November, kanskje. Var det så litt? Jeg følte det var... Kanskje det var januar? Nei, januar i år. Jeg følte det var et år siden nesten. Herregud. Hvis du spurte om når du kunne trene. Ja, for jeg ville prøve å følge deg på sprinttrening. Jeg ville se om jeg var raskere enn deg. Ja, men det er du ikke. Nei, du sier det. Jeg hørte du sier det. Det aner jo ikke. Jeg har aldri sprintet mot en jente. Jeg har aldri sprintet mot en jente før. Jeg har ikke det. Og du er jo åpenbart rask, så det har vært jævlig kult å se. Men jeg ble litt redd når du drev og sa at du hadde trent sprint en gang i uka. Du vet jeg hadde å tape. Ja, ikke sant. Da hadde det blitt bra innhold hvis du hadde blitt forbannet på meg. Da hadde psykopaten kommet frem. Ja, det er det. Kanskje jeg hadde fått svart meg på fredag da. Ja, ikke sant. Ja, så aldri her, vet du. Nei, så det er sånn type innhold jeg har lyst til å lage. Men jeg skulle egentlig prøve å gå inn på Snapchat, lage på Snapchat, men jeg er ikke... Ja, for det er det du skrev. Ja, for det var noe i Snap. Her er det som irriterer meg litt. Jeg var så nært å signe opp på som en sånn her creator program. Du kan søke om det. Kunne søke, og hvis det kommer en bra idé, så vil du mest sannsynlig få et gjennomslag, liksom. Gitt at det var en bra idé. Men da jobbet jeg fortsatt til TV2, og det er liksom, du skal ikke gjøre sånne ting. Du er liksom en del av TV2 sitt univers, og du skal liksom ikke gjøre ting ved siden av. Poste på Instagram og lage noen TikToks, det er jo ikke farlig. Det er, altså, selvfølgelig, gjør det, men jeg var fast ansatt der, liksom. Så alt jeg skulle lage, ville jeg jo lage for jobben min. Så jeg har ikke publisert noe på egne kanaler mens jeg var der. For jeg satt jo bare og jobbet med TV2-greier. Ja, dedikert. Ja, prøv det for. Ja. Og da, når jeg da gikk for meg selv, da var det vinduet stengt for å kunne søke på Snapchat som en creator. Ja, for det er bare en periode du kunne gjøre det? Snapshow var en periode alle kunne søke om det. Men ingen kan gjøre det nå lenger? Men nå må du være inne i programmet for å kunne gjøre det, sånn som du ser de som allerede er i det. De kan jo lage masse Snapshow. Så ingen kan komme som nye inn nå? Helt sikkert hvis du kommer inn, men du kan ikke søke på nettet lenger. Altså. Og jeg sendte en mail, men jeg fikk aldri svar, så jeg tenker, ok, det er helt greit. Da var det meningen mot det. Ja, nei, det går helt fint. Jeg har ingenting imot Snapchat, for jeg har jo bare lyst til å lage innhold på den plattformen. Det var egentlig bare det. Jeg synes det var en kul måte å lage 9:16-format, altså stående format, ikke liggende. Sånn, YouTube er jo liggende, mener jeg. Men jeg vet ikke, jeg lager... Jeg har ikke mange følgere på Snap eller noe sånt, så jeg skjønner dem jo. Jeg er jo ikke naiv, liksom. Men det var mulig til å søke på det før, og så etter jul når jeg startet for meg selv ennå, så var det vinduet stengt, liksom. Så det suger litt, selvfølgelig. For da kunne jeg i hvert fall prøvd den testa-plattformen. For alt jeg ville er jo bare en mulighet til å kunne teste det. Og hvis det ikke funker, så funker det ikke, og da er det ikke bra nok. Og da er det jo veldig greit. Da er det jo ingen som ser på, og da er det ikke et bra produkt. Det er jo så enkelt, liksom. Sånn samtidig som at du må prøve litt over tid, da. Du vet jo at det første innlegget du legger ut en plass, det er jo ikke det beste. Nei, sånn. Det skal vel mye til å legge ett bilde på Instagram, så plutselig så har du liksom, så blår det opp, liksom. Plutselig går det viral. Ja, viral. Hadde du sånn her, men hvor lenge har du vært aktiv på Insta, egentlig? Altså, nei, det vet jeg ikke.
Jeg har jo alltid på en måte visket, altså sånn, det startet jo med at jeg fikk Instagram, og når jeg skjønte ikke, da jeg trodde det var en redigeringsapp, og ingen så det jeg la ut, og liksom sånne. Ja. Men jeg har jo på en måte alltid lagt ut litt, men det er jo de siste årene jeg har på en måte blitt aktiv. Ja. Vet ikke, 2 år, 3. Hvor ofte poster du uka? Det er veldig variert. Ja. Jeg ikke sånn, jeg har ikke sånn sykeplan på det, holdt jeg på å si. Jeg poster når jeg vil poste. Altså hvis jeg på treningsleir eller et eller annet, da blir det fort 3 innlegg i uka, 4, mens nå, eller hvis det er vinter og tøffe tider, så er det litt sånn, da er det jo naturligvis mindre, liksom. Ja. Så hvis det gjør først fra samarbeid, eller, ja. Har du sånne, du har ikke sånne ritualske greier, at man kan ikke poste på den dagen, du kan ikke poste klokka da? Jeg er ikke så... Du bare fyrer ut, liksom? Du poster det? Ja, jeg har ikke så sykt sånn, jeg har opplegg på det. Men jeg prøver å ikke poste det. Jeg poster mest på kveldene, da, det er det eneste jeg. Ja, ok. Veldig sjelden på morgenen, men det gjør jeg av og til også. Jeg vet ikke om Gary Vee er. Hæ? Gary Vaynerchuk, eller hva han heter. Han er en sånn her, han driver og snakker om spesielt for sånn business som skal grow up på sosiale medier. Han er bare sånn her, you gotta post 3 posts a day, 1 reel, 2 jeg er bare sånn her, shit, det er jo sinnssykt, liksom. Ja, jeg på en måte, jeg vil ikke at jeg skal ta overhånd heller, sant? Jeg vil jo fortsatt satse med altså, løpingen, og selvfølgelig, det er jo bare en sideting, det er ikke sånn at jeg dritser med liksom Insta og sånn her. Nei, så da kan jeg ikke drive og lage innhold hver dag, så det går ikke. Men, han sa det sånn her, herregud. Okay. Men det ble jo veldig mye. Det er jo sinnssykt mye. Ja, og så merker jeg sånn, hvis jeg legger ut... Jeg hadde ikke giddet å følge noen som driver poster så mye heller. Men samtidig, man vil jo følge folk som poster, for det er veldig mange som ikke poster. Men hvis du poster 2-3 ganger om dagen, så blir det kanskje litt overkill. Ja, 2-3 ganger. Ja, det er for mye. Sykt. Jeg tenker på noen ganger i uka, det er bra. Helt enig. Jeg sliter med å poste, altså, de siste nå har jeg kanskje på å poste 1 innlegg i uka. Men jeg merker liksom når folk ser storyene mine, så hvis jeg legger ut 1 story og kanskje ikke har lagt ut en story dagen før, så er det sykt mange flere som ser det enn hvis jeg poster jevnlig eller flere stories til dagen. Så det er jo litt motsatt av det folk sier da. Ja, for det har jeg også lagt meg til for så vidt. Hvis det er lenge siden jeg postet en story, så får jeg ganske mange eller hvis jeg har i hvert fall 1 dag imellom da jeg ikke postet en story dagen før, så når jeg ut til så mange flere, og da jeg føler de sier at du skal gjøre det motsatte for å reach out til flere, så det er ikke... Jeg skjønner ikke. Men det har bare blitt sånn, det du sier, med andre ord. Så du bare postet jevnt og trutt over tid, og jeg har bare postet, jeg synes jeg har vært interessert i det, og liksom gjort det for gøy, og på en måte drete mer og mer i at det er litt sånn av og til litt folk, jeg ble mindre og mindre flau av å ta bilder og videoer i offentligheten og bare poste mer, og så har det bare blitt sånn egentlig, og så har jeg hatt liksom et par videoer som har gått bra, eller reels da, som har liksom gjort at jeg har gjort litt i følgere, og så det har ikke vært noe mer enn det. Men kult da. Har du fleste følgere fra utlandet? Eller er det... De fleste er fra Norge. Det er ok, men det er en del fra USA, og sånn Storbritannia. Ja, nice da. Du er international. International. Har du noen tenkt å bo, eller har du noen vært inne på tanken å flytte til utlandet? Jeg har veldig lyst til å flytte til Australia. Ja, ok. Så jeg er jo venninne å snakke om det. Men da må det må være etter løpekarrieren. For det er litt vanskelig å bare skal begynne med. Jeg har veldig tett og god oppfølging her i Oslo. Så det er det som holder meg igjen da. Hvor lenge holder en sprinter på i snitt? Jenter piker faktisk ofte når de er sånn rundt 30. Ja. Så det er veldig variert. Så mange slutter jo lenge før det. Sånn. Men jeg vet ikke helt hvor lenge jeg har tenkt å holde på. Nei. Ta 1 sesong av gangen. Ja, nei, men det er... Plutselig, men jeg kan jo at jeg plutselig slutter til sommeren da. Og så flytter til Australia. Ja. Vet aldri. Kult da, herregud. Men du bare flår litt. Ja. Men når du først gjør noe, så gjør du all in. Det er det, men sånn 100%, det sitter igjen at du sier at du gjør. Ja. Det er kult da. Jeg snakket med, vet du hva Jørgen Karterud er? Nei. Spiller på Vålerenga hockey. Ja, det er sånn det er. Jeg er jo ikke idrett. Han var på Iskrigerne back in the days. Jo, ja. Han var vel rookie første sesongen, og så nå siste sesongen så har han vært liksom en av de main stars, main characters. Han var i hvert fall her for noen, det blir noen måneder siden, 2 måneder siden snart. Ja, jeg så du hadde hatt en sånn fra Iskrigerne. Ja. Og han var, nei faen, nå slukte jeg det. Herregud,
Det er ikke så lett. Jeg er bare litt. Nei, det er helt amøbe her. Hva var det du snakket om? Du var satse på... All in? Nei. Jo, nå kan yes. Var det det? Da snakker vi om det her med at det er veldig mange talenter rundt omkring i alle typer idrett som gir seg litt for tidlig. Så vi går glipp av masse talenter som kunne fått det til. For at de gir seg når de ikke er på U19-landslag i fotball når de er 19 år, eller 20 år, hva faen. Altså U21-landslaget når de er 21. Men så plutselig, når de da bekker 24, 25, 26, så kan det plutselig bare løsne, liksom. Også, det er akkurat det. Liksom, men det enda verre er egentlig de som gir seg før de er 20 da, og som kunne gi det 3 år til og sett liksom, at det går faktisk an til å det med at late bloomers, at man går glipp av mange sånne, liksom. Det er veldig sant. Så det er klart at du gir deg liksom ikke. Nei, men sant, jeg hadde jo, det er veldig vanlig i hvert fall for jenter, nå vet ikke jeg med alle andre idretter, men sånn friidrett og sprint og sånn, så er det sykt mange jenter som opplever en sånn dipp på mange år etter de har bikket 20 typ. Så jeg hadde jo, det skjer, men så å si nesten alle. Og jeg hadde 7 år der jeg på en måte ikke passet, eller gjorde det bedre, og egentlig ble dårligere. Oi. Så jeg gjorde det bra, jeg begynte å gjøre det bra, og liksom, ja, i 2016 så hadde jeg en veldig sånn peak. Da var jeg en liten strek, liksom, og bare. Men da, og så kom jeg liksom i puberteten, og så ble jeg liksom nye kropper. Altså jenter opplever ofte en veldig sånn ubalanse der, så jeg ble gradvis dårligere og dårligere, og så flyttet jeg til Oslo, og nytt opplegg, og ingenting funket, og ja, det gikk 7 år, seriøst 7 år, før jeg på en måte opplevde å være på samme nivå som jeg var i 2016, og det var 7 tøffe år, der men jeg bare nektet å gi meg, fordi jeg hadde ikke lyst til å gi meg på det 5. året der, og så hadde jeg bare opplevd dritt de siste 5 år, jeg må i hvert fall få en ny peak før jeg gir meg, så jeg liksom, det er det som dreier meg da. Okay. Så, men det er mange som, der er det veldig, veldig, veldig mange som bare dropper det. Men da, ja, så bare sto jeg i det, og så fikk jeg en oppsving igjen etter 7 år, og så har jeg passet hvert år etterpå, liksom, ja. Det er lenge, ass. Da er det knekken mange ganger. Men hvordan kommer du ut av den knekken da, som du sier? Hvordan kommer du liksom, hva som driver deg da? Men jeg var veldig klar over at det ofte er sånn med jenter, at det er veldig mange jenter som faller av, og jeg hadde liksom troen på sånn, jeg trente jo mer, og på en måte, jeg så liksom ikke noe grunn til at hvorfor skal jeg være bedre i 2016 enn det jeg er nå. Ja. Altså, det har ingen mening. Jeg er jo sterkere nå, og nei, så jeg stolte egentlig litt mer bare på prosessen. Og så er det jo tøft, men jeg føler liksom bare det er en stor del av identiteten min. Og jeg har på en måte ikke lyst til å gi meg med så mange dritter. Nei. Og jeg vet ikke. Jeg har veldig troen på det. Jeg vet at jeg hadde talent for løping når jeg var liten, og så ja, jeg vet at jeg vet at jeg kan bli bedre enn det jeg var da. Ja. Så da må det bare vente til kroppen spiller litt mer på lag, og så at ting ble litt mer stabilt. For en behagelig holdning å ha til det da. Så det er bra liksom. Ja, men jeg har villet slutte flere ganger. Det har vært liksom, men det er veldig sånn opp og ned. Så. Kanskje behagelig var feil ord, men for en kul, interessant holdning til det, kanskje bedre ord. For behagelig, det er jo ikke behagelig å holde på med toppidrett. Det vet jo alle som har gjort det, at det er jo steintøft. Og det skal være litt hardt, for det er opp og nedtur, liksom. Og så er det sånn det å pushe kroppen sin til det maksimum, og så er alle de valgene du må ta, at du må velge bort noe, og så... Jeg føler liksom, ja, det var sånn dritt. Jeg har jo måttet velge bort veldig mye sånn russetiden og sånn, så var jeg ingenting med. Hvordan synes du, men det må vi snakke litt om. Hvordan synes du det er? Hva synes du om å ikke ha ferie russetid, liksom, nå? Det er ganske mange år siden. Du er blitt voksen siden vi var russ, liksom. Så hvordan jeg hadde tenkt om det nå? Ja, hva tenker du om det nå? Sitter du bare, faen, jeg skulle glipp av noe, liksom. Egentlig ikke. Nei, ikke jeg synes russetiden bare var slitsom, eller jeg tenker, altså det er så sykt sånn, jeg ser på russetiden som bare sånn, altså det er så mange som blir ekskludert og sånn der, og at det bare er masse vonde følelser rundt russetiden. Og så er det selvfølgelig de som alltid er inkludert, og de vil jo ha the time of their life, liksom. Og så er veldig sånn, jeg føler bare russetiden med å skille skikkelig om de som har det bra, og de som er litt alene da. Jeg synes og jeg var russ selv. Det var sånn her, vi spilte NM
som var ferdig 2. mai. Så 3. mai til 17. mai, så hadde vi starten av off-season vår. Så timingen var jo helt perfect, liksom. Så vi på laget mitt lagde en russebil, liksom. Og da var du heldig da, for det er veldig mange som ikke får være med på van, eller liksom sånn. Veldig heldig, men når jeg ser tilbake på det, så er det sånn her, ja, det var artig og alt det her. Men det verdt å bruke din... For det er sånn, det er liksom ikke på topp 20 kuleste tingene jeg har gjort i mitt liv. Man tror jo det der og da. Men det er en illusjon, det er bare piss. Så de går rundt og drikker seg driting som å kjøre rundt, og det er artig, liksom. Men jeg tror jeg har vært ærlig fornøyd, så jeg hadde 3 dager som russ, så jeg har vært jævlig, eller like fornøyd som... Ja, jeg hadde typ 3 dager, sånn. Eller jeg var med på en måte, jeg var med i en gruppe, men jeg sa til jeg ble ikke med på noe van, fordi jeg hadde konkurranser og trening, og på en måte kom ikke til å være med i den van uansett. Så var jeg liksom med kun på landstreff i Stavanger, og så var jeg med på en blå tur, og jeg fikk være med på en annen van, sånn, med en ledig plass, det var sånn blå tur, og så var det, en ting til, jeg husker det, men jeg fikk liksom 3 sånne happenings i russetiden, og så var det liksom greit, men det er jo vel, Det er som sier, det er så mye ekskludering, det er så toxic, føler jeg. Og spesielt nå er bare helt sånn her, når jeg ser sånne klipp om russebusser her liksom, på Østlandet, så bare, de har sånn spart seg, og de har gaddret, laget en gruppe på ungdomsskolen og jobbet, og satt og det er bare å sette av 2000 hver måned i 3 år, så er du der. Og bare sånn, men hva faen, så det er bare sånn her, og så når det er over, så er det sånn, ja, det var kult, men om 5 år så nobody gives a flying fuck om hvem som var kul. Hvem som var så jævla kul i russetida, hvem som var populær da. Det er ofte de som er kul og populær på, ikke alle da, men de som er kul og populær på videregående. Det er veldig gjerne dem som piker der. Ja, jeg var jo en av de holdt på seg ukule på hele videregående, og hadde liksom ikke som en, så jeg var jo litt den som kanskje ble litt ekskludert og sånn. Men jeg tenker ingenting på det nå at de, altså selvfølgelig, om noen år så er det på en måte, har det ingenting å si. Vi var litt sånn her, det var oss basketguttene, som vi var 5 stykker liksom. Vi var liksom en gang, pluss noen vi gikk i klasse med, men vi var ikke noen av de kule liksom. Vi ble ikke invitert på de kule festene. Jeg var ikke på en eneste fest hele videregående liksom. Ikke? Det var sånn som jeg. Jeg var ikke det. Jeg var ikke det hele tatt. Og det er så nice, og der og da så føler man seg litt, faen, det skulle egentlig vært det er viktig der og da, der og da er det dritviktig, men så er det i retrospekt, så er det sånn det betyr heldigvis ikke så mye, fordi at jeg føler jo at med en gang vi var ferdig på videregående, da bye. Plutselig så var det sånn, folk å prate som ikke har tort å prate til deg i gangene, som ikke har tort å bare spørre meg om ting, og vice versa. Hva du gjør for noe? Ja, stemmer. Det ble mye mer hyggelig og sånn litt videregående. Sykt! Nå er det flere av de også som sender meldinger og skal liksom, som jeg var venner holdt på seg. Det er interessant det der. Men det var noe som skjedde 100% etter videregående. På liksom, når folk begynte å studere, og noen tok seg et jobbår, et friår, whatever, og bare liksom man dreit i det her med hvem som hadde status populær, og det var bare sånn, hvem er du egentlig? Man ble faktisk interessert i å høre på hva du studerer, hva du gjør, hva du jobber med. Folk blir litt modnere i hodet, vet du. Ekstremt, men bare på 1 år der. Folk får litt andre inputs fra andre steder, treffer andre folk, og liksom, jeg tror bare man vokser veldig etter, man liksom, ekstremt. Man blir jo så plassert, og har det samme folk, altså sånn hele oppveksten frem til vi er ferdig på videregående, så da tror jeg bare... Veldig sant. Ja, man blir litt utviklet. Ja, helt klart. Nei, men ok, så du feirer egentlig ikke ordentlig russetid. Det er... Nei. Kult, synes jeg. Ja, kult. Og jeg drit, altså sånn, det er helt for meg å tenke tilbake på det nå, at jeg på en måte ikke gikk sånn all in der. Og for meg så har det vært verdt å offre alle de tingene jeg offret. Og jeg vet at det med idrett og løping har gitt meg andre muligheter som de ikke har fått, sant? Så det er på en måte bare... Jeg har fått noe, de fikk kanskje en litt, altså gått på flere fester og liksom fikk sosialisert seg mer på den tiden, men de får ikke liksom løpe Diamond League-stevne heller, sant? Så det er liksom... Hvordan var... Du har sprunget Diamond League? Ja, stafett da. Men fortell, hvordan er det? Hvordan synes du det var? Det er jo helt sykt, sånn det her skulle jeg spurt om for lenge siden sikkert, men fortell. Nei, var jo... Hvor da hen? Her? Eller her har jeg løpt på sånn forøvelse på Bislett Games og sånn, men jeg har vært på det var sykeste når jeg var på Diamond League. Det var det jeg gjorde i 2016, så har jeg gjort det og jeg gitt det tid. Sånn 7 års mellomrom. Men
Det var i Zürich, Diamond League der. Det er en av de siste Diamond League-stevnene, så det er veldig sånn fullsteppa sånn tribune. Helt sånn, ja. Det er en syk opplevelse, jeg klarer ikke å beskrive det. Ja. Det er veldig gøy. Men hvordan er liksom... Løper 4 ganger 100. Ja, ikke sant? For det er stafett jeg har sett. Det er stafett, sånn, på de største sånn, så er det stafett. Ja, for det er noe av kanskje de største løpene du har sprunget da, regner jeg med. Ja, det er sånn, kanskje det er kanskje ikke det, liksom, det største sånn, jeg har sprunget sånn, for egen prestasjon, altså sånn, det er ikke det liksom, det er ikke det høyeste jeg har oppnådd på en måte, men det er kanskje de som har føltes opplevelsesmessig, at det er liksom mer sånn, du har jo løpt mot sånn, faktisk de raskeste i verden, og i samme heat, og altså sånn, det har gjort, ja, men sånn prestasjonsmessig så har jeg liksom vært med, jeg kom til semifinalen i sånn U20-VM, og liksom sånn, det er jo på en måte sånn sett har vært bedre, men det har liksom ikke føltes like sjukt som når jeg har vært og løpt. Nei. På sånn Hvor mange snakker på tribunen her, tror du? Nei, det vet jeg ikke. Hva heter stadion? Jeg regner med det var fullt? Ja, det var helt fullt. Jeg kan søke det opp her. Men jeg fant ikke hva... Jeg har begynt med briller, vet du. Det er det sykeste. Tenk at jeg begynner med briller. For faen. Shit, ass. Det har jeg hatt i mange år. Det er ikke så sykt. Ok. Ja, men det var nesten litt sånn. Litt frekt, nei. Men ty faen. Nei, jeg vil egentlig bare fiske for at du skulle si velkommen i gjengen. 50 000 spectators. Hæ? Var det så lite? 50 000? Det er for faen med like mange som bor i Sandnes. Ja, det synes jeg hørtes lite, det. Synes du det? Jeg føler det var veldig mange. Men ja. Ja, men sånn. Jeg trodde det var sånn 1 million. Nei, Du trodde det var 1 million? Nei, det var kødd. Ja, Nei, 50 000 er bra, det. Ikke 50 000 også bra. Jeg vet ikke hva så vanlig at en stadion... Ullevål stadion. Ullevål? Hvor mye tar det da? Nei, det er bare så sjekke det. Det går på TV og sånt så. Det er jo liksom mange plan. Ja, for det er det viktig. 28 000 på Ullevål liksom. Så det er bare det type dobbelt av Ullevål stadion. Ganske bra trøkk på Ullevål stadion når du har vært på landskamp. Har du vært på... Nei, du driter jo i sport. Sorry, jeg bare ser for at du bryr deg om sport, men du gir jo blank total faen. Hæ? I hvert fall ikke om fotball. Det er kjørekjedelig. Ja, du synes det, ja. Artig. Du fyrer litt sånn brannfakkel her og der. Bare sånn. Oi. Nei, altså, de fleste liker vel fotball. Jeg synes vi ser Champions League liksom, og litt landskaper, men... Nei, fotball, det synes jeg er kjedelig, ass. Ja, det synes jeg, ja. Men, altså da, ok, det er da altså vi fant ut at det var 50 000 som kapasitet, og den var full arenaen, føler du? Ja, den så veldig full ut fra mitt ståsted. Hvordan er det da liksom å springe foran så jævlig mange mennesker? Men sånn, egentlig så tenker man ikke på det heller sånn. Jeg husker liksom sånn, før jeg gikk sånn wow, så ser jeg og så er det sånn, men så kommer jeg veldig liksom i fokus og i bobla, så tenker jeg gjerne, så kommer det der kamera sånn, så tenker jeg, ok, nå må jeg passe på at jeg ikke peller meg i nesen eller gjør noe dumt på det kameraet, så tenker jeg mer på det enn at det er alle vondt, og så så er det bare, og så er det neste, jeg har en tendens til å tjuvstarte, så tenker jeg, fader, ikke tjuvstart nå, og så det er som, man glemmer litt de folka, og så når du er ferdig å løpe så blir det sånn, så hører du bare alt lyden fra, for de er jo helt stille. Det er sånn, det er veldig fascinerende, for sånn, før start, innta plassen og sånn, så er det liksom, du hører ikke noen puster, det er sånn helt stille, så det er sånn det blir sånn episk opplevelse. Visst. Så løper du, og så blir det masse bråk, og så når du kommer i mål, eller liksom er ferdig, så det er da du liksom ser, wow, det er mange her. Så ser du bare, og det er jo ikke mange sånn friidrettsfolk, jeg vet hvem er, men til og med når jeg vet hvem som de løper mot, og sånn, da vet jeg at de er gode. Visst. Altså, det er ganske kult. Oh my God. Jeg har hatt en opplevelse som er helt sånn syk når det kommer til trøkk i hallen, og det er bare sånn, vi skulle spille en sånn exhibition game, heter det. Det er jo basically en treningskamp. Den er ikke altså, i USA så har du conference av ligaen din. Du skal nå også spille kamper som teller på total record, hvor mange kamper du har spilt, og den teller vinn og tap i basket. Så du vant 15 kamper, tapte 15 kamper. Da er 15-15, men derav 5 av de kampene du har spilt ikke er i conferencen, det er ikke i ligaen din. Det er helt uavhengig, det er et veldig rart system. Men det er at du kan spille mot andre skoler, og det vil fortsatt telle på totalrekorden din for sesongen. Selv om det ikke er ligaen. Ja. Så vi spilte mot en skole som heter Western Illinois, svær skole. Jeg vet ikke hvor mange som kapasiteten på arenaen. Det er jo innendørsarena, så det er jo ikke i nærheten av, altså det er jo, jeg kan tippe en 15 plasser,
kanskje 15 000. Men det trøkka som faen. Poenget 50 000. Hæ? 50 000. 15. 15, okay. Nei, ikke 50. Nei, 15. Okay. Nei, men jeg vet ikke det her for sikkert. Det kan hende mindre av. Men det er veldig kompakt og trøkk. Det blir jævlig koke, liksom. Og jeg var min første kamp ever i USA. Og jeg hadde ikke spilt et minutt collegebasket da. Jeg hadde gjort det bra på trening og sånt, men tenkte bare, det er vanlig at rookie får liksom ikke prøve seg så mye. Det er liksom freshman, da er du liksom... Du blir temmet litt sånn det, du må liksom gå gradene litt da, for å kunne få tillit til å spille men så ligger vi under og det er liksom her er det en TV-kamp, den går på lokal-TV der på ESPN liksom stats ligger liksom på nettet fortsatt og vi ligger under med 10 poeng eller noe sånt og så jeg er så fokusert og jeg er litt sånn nervøs og spent og bare følg med i kampen som jeg ikke har vært et minutt på banen liksom, og jeg er liksom lagt inn, og så pekket han ene fyren på skulderen min. Han hadde spilt mye av kampen da, og så kom vi på benken. Han bare, Simon, don't freak out now, but don't listen to them. Og jeg bare, what do you mean? Don't you hear it? Liksom. Jeg bare, hva da, liksom? Don't freak out, man. Jeg bare, ok. Og da begynner jeg å høre hva det er folk til å rope. Det er jeg og en annen som er freshman. Vi er bare 2 freshmen som er med på det laget da. Da roper de bare sånn, for de får jo sånn liste med alle navnene og hvor de er og hvor de er ifra, nationality og sånn her. Og jeg er jo den eneste jævelen der som er norsk. Vi var flere utlendinger, men jeg var norsk og freshman. Og hadde litt sånn langt hår, så jeg så litt annerledes ut enn de andre da. Og så hører jeg rope sånn, put Simon in. Og put Simon in, ikke sant? Og det er jo bare for å freake meg ut. For jeg sier at jeg er freshman, jeg vet at det er første kamp til sesongen, jeg har faen ikke vært i USA, sånn. Og, liksom, du skjønner hva jeg vet. Det er ikke litt gøy her da? Det var helt sykt, men når jeg sa jeg bare, what the fuck er det som skjer? Jeg trodde det var en fuckings film, jeg trodde det var joke. Jeg trodde det var skjult kamera, liksom. Jeg har ikke gjort, hvem faen er jeg, liksom? Jeg har ikke utrettet en dritt, liksom. Jeg har aldri spilt et minutt en gang. Jeg prøvde bare å syke meg ut. Så sånn holder de crowdsene på, liksom. Og så var treneren min bare sånn, OK, Simon, you heard him, come on! Og jeg bare, what the fuck? Og det er reist med deg, så bare, liksom. Shit, så jeg fikk så fitt mye press. Jeg bare, hva i helvete? Ja, men det er jo okay. Og da bare zona inn. Da må du bare prestere. Ja, du har jo ikke noe valg da. Det er helt fucked. Du har jo ingen valg. Endte opp med at jeg hadde mest assist i hele kampen. Vi hadde et lite comeback, et run, som bare, what the fuck som skjer, liksom. Bare assist. Jeg fikk mest assist i hele kampen. Det står på ESPN, men tror faktisk ikke de har klart å skrive navnet mitt feil. Hvordan skrev du det? Jeg vet ikke, Simen Jakobsson eller Simon Jakobsson litt sånn svensk. Ja, jeg bare damn, jeg står på faktisk ESPN liksom. Jeg bare, det er jo dritkult, hva faen? Og så har jeg skrevet navnet litt feil. Men syk opplevelse. Syk opplevelse. Shit, så gøy. Ja, herregud, nå snakker jeg lenge om den da. Nei, men det var gøy. Men det er tøft med hvordan liksom i ditt tilfelle da 50 000, det er ganske mye mer enn for eksempel 15 000 da. Jo, men det er jo større avstand på en måte, så det vil ikke tro at men det er liksom more eyes on you på en måte, så, men det må ha vært jævla det er noe man tenker jo ikke på det sånn. Nei, jeg vet ikke. Nei, kanskje ikke. Det er jo, ja. Men når man er i sonen, så tenker man, og så innser man at jeg husker jeg tenkte, wow, det var det kuleste jeg hadde opplevd i hvert fall, på den tiden, første gang. Det skjønner jeg. Var det her 2016 første gang? Ja. Det er ganske lenge siden, tenk på det. Ja, nesten 10 år. Det går så fort det her, det er jo helt... Nei, ja, faen, det er 2024, ja. Det er wild. Det går fort. Jeg føler meg gammel. Ja. Men man er ikke gammel. Man er ikke gammel før man er 40 i dag. Og selv da er man ikke gammel. Så. Nei, sant det. Ja. Men så kult at du ville ta turen hit. Ja, det var veldig hyggelig at du ville spurte. Ja. Hyggelig å være her. Så bra.